så kommer Ildar Garay, som er 21 år gammel, personlig rekord på 1.54,35. Vinner av 1500 meter I EM sammen med sin landsmann Bronislav Snetkov, som for øvrig kommer I 15. par I dag. De gikk jo dødt løp og krabbet sammen opp på toppen av seierspallen. Bakker Christian Eminger, Østerrike, som har falt noe tilbake nå I forhold til hva han gjorde I EM. Nå ble nummer 4 sammenlagt. Garayev ligger på 13. plass I sammendraget. Eminger på 17. Men begge to trygt inne blant 5000 meter løperne. Og nå ligger Guljajev som nummer 9 I sammendraget og får altså ikke gå 10.000 meter. Det klart. Og snart så får vi også Thomas Gustafsson på 1500 og får bekreftet at heller ikke han får gå 10.000 meter. Men han har fortsatt en sjanse til å kjempe seg inn. Men la oss nå konsentrere oss om disse to. Garayev nummer 13 på 5000, Eminger nummer 6 på 5000 meter. Klar for 10.000 meter, begge to altså. Og Garayev ekspert på 1500 meter. Her kan vi komme til å få en tid under Fischers. Garayev bedre personlig rekord enn Eminger, som I midlertid har så godt som 1.54,96. Eminger har utviklet seg til å bli en jevnt god mesterskapsløper. Med 9., 13., 8. og 10. plass sammenlagt I de siste verdensmesterskapene. Men her kommer Garayev, klart fram til ledelse på 1500 meter. Dette min bisk, sier han. Ja, ja, da må du løpe fortere. 26 blank ikke godt nok. Ja, det et tiendel bare etter Leo Fischer, etter 300 meter. Ja, Garayev jo ikke noen 500 meter spesialist, så han får jo opp farta etter hvert da. Men det ser ikke ut som det blir noen sånn gigantisk 1500 meter passering på de første 700 her. Skal vi være litt forsiktig, han går jo nydelig da. Rolig, sklir skjærene ut, så blir sterk passering. 56,5. Ja. Det 30,5 og halvsekunde etter Fischer. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det ser ikke ut som det noe vinnerløp han Gagarin har på Garayev, men jeg har I gang der nå. Og Christian Eminger holder faktisk litt for godt følge nå på denne tredje runden. Og der siger også Garayev litt ut I svingen og taper litt. Det ser ikke ut som han har med seg kroppen, nei. Og passerer siste gang på 1.27,9. Har 31,4 I rundetid og ligger 9 tiendele etter Leo Fischer. Og det betyr også at han ligger etter Johan Olav Koss, som fortsatt holder andreplassen på 1500 meter. Og nå kommer en mann I grønn drakt bak fra Christian Eminger. Har riktig peilet seg inn på Garayev, som begynner å falle katastrofalt av gjennom yttersvingen. Han så stiv og sliten. Og Eminger ser det og prøver å ta opp kampen. Garayev slåss for parseieren. Og det blir en brukbar tid, men inn etter. Foran Geir Karlstad, riktig nok, men etter Johan Olav Koss. 2.01,18 og 2.01,39. Poengsum på Garayev 123,948. Eminger 124,164. Skal vi ta nå før det 9. paret? Vi jo ferdige med sidet pulje og altså de presumtivt beste sammenlagtløperne. Skal vi ta en oppsummering nå, rolig og fredelig? Kanskje I første rekke på sammenlagten I år sett? Ja, der det altså Leo Fischer som leder med 121,852. Foran Erik Flame 122,780. Tre Kempkers 123,217. 4 Johan Olav Koss 123,332 og så følger da Hatschiff som nummer 5, Spielmann 6, Ayanagi 7 og Karlstad 8 med 123,936. Og på 1500 meter det altså Fischer stadig I teten. Ja, med 2.00,06, Koss 2.00,48, så har vi Garayev 2.01,18 og Eminger 2.01,39. Geir Karlstad har altså da falt noe tilbake på premielisten, men differansen jo da allikevel meget positiv sett med våre øyne.
Så er det niende paret. Etter dette paret skal det vannes. Det er Robert De Bruy fra Kanada i indre bane mot Georg Herda fra Vest-Tyskland. To gode 500 meter løpere, henholdsvis nummer 3 og nummer 5 på sprinten i går, men 25 og 15 i sammendraget og 35 og 23 på 5000 meter. Så ingen av dem får gå 10 000 senere i dag, og de åpner på 26,2. Det er to tiendeler svakere enn åpningen til Garayev i foregående par. Det som nå begynner å bli interessant med selve 1500 meter løpet, er jo om Johan Olav Koss kan holde seg blant de tre beste, slik at vi får litt jubel under premieutdeling i pausen her med nordmann på seiersballen, og det i så fall nok så overraskende på denne 1500 meter. Og passeres det igjen, og det er 56-3. Det er De Bruy som ledet. Det var en pen rundetid på 30,1, og nå lå han to tiendeler foran Garayev. Det er ikke min tre tiendeler etter Leo Fischer. Vi ser hvor lenger dette holder da. Nå kjører Georg Herda opp. Yttre bane. Siste passering nå altså. Siste passering på 1.28,7. Da ligger han, ja, det er åtte tiendeler etter Garayev. Ja, vi ser hvor sliten han er. Og kanadieren i grå drakt. Han er helt slutt ved inngangen til svingen. Georg Herda har personrekord på 1.57,57. Og burde vel ikke kunne komme inn under 2.02 med den avslutningen. Kjemper seg mot mål. 20 meter igjen. Er inne på 2.03,17 for Georg Herda. Og 2.05,18 på De Bruy. Og det blir altså henholdsvis 10. og 16. plass som vi ser. Poengsummene ser vi også. De er jo av mindre interesse i og med at hverken De Bruy eller Herda kan komme til å gå 10 000 meter under noen omstendighet. Eneste det interessante ved de poengsummen er som leder med 2.00,06 foran Johan Olav Koss 2.00,48 på tredjeplass Ildar Garayev 2.01,18 og Geir Karlstad ligger som nummer 7 med 2.01,80 og sammenlagt ligger Johan Olav Koss på fjerdeplass, Geir Karlstad på åttende, Leo Fischer leder foran Erik Fleim og Gerard Kempers. Og Geir Karlstad har en fair sjanse til å gå seg fram til en plass på seierspallen igjen, men det kan bli knepet. Han kan like gjerne bli nummer 5 som nummer 3. Og hva Johan Olav Koss gjør etter sin fremragende 1500 meter, det er nesten utrolig at denne mannen ble nummer 28 i EMs 1500 meter for drøye 14 dager siden. Nå altså på annen plass og har slått hele verdenseliten. Det har jo også da for så vidt Leo Fischer gjort, og han er jo ikke noen 1500 meter spesialist. Så går vi løs da på Zacharias Solt og Jeff Kleiber, Solt i indre bane, østerrikeren. De ligger så dårlig plassert at de har ingen sjanse til å komme med på 10 000 meter. Solt ble nummer 28 på 5 000 meter i går, Kleiber nummer 25, og de er på 29. og 27. plass i sammendraget. Åpner på 25,8, hvilket er raskt nok. Ja, det er faktisk ett tiendel raskere enn åpningen til Leo Fischer. Ja, for vi skal være klare over at Koss andreplass på distansen, den er langt fra sikkerhet. Vi har meget sterke 1500 meter spesialister igjen, og det er også spesialister som er nødt til å satse for å komme med på 10 000 meter, altså være blant de åtte beste i sammendraget etter tre løp. Så er det Kleiber som holder ledelsen så vidt. 56 blank. 30,2 i rundetid på ham, og helt likt med Leo Fischer. Og skal det vel ikke mye skøytekunnskap til for å spå at disse to gutta kommer til å gå ganske langsomt i de siste to rundene. De er ikke sprintere, og de gikk altså ut for fullt, det må de ha gjort for å få såpass åpningstid. Og allerede nå merker man klare svakhetstegn hos Don Kleiber, som har ledet hele tiden. Han måtte overlate ledelsen til Zacharias Solt, som vi ser.
og siste passeringen der på 1.28,6 viser at vi faller av. Ja, det var hele 1,6 det nå etter Leo Fister. Det var ett tiendel foran Herda i niende par på 2.03,17 i sluttid. Så har Zakarias Solt møtt den berømte veggen der borte ved inngangen til svingen. Kleiber, som var så sliten i sted, han er sliten enda, men han øyner et håp om kanskje å kunne ta igjen østerrikeren. Og dermed ble dette paret akkurat som man kunne forutsi etter åpningen. Men her sklir nå i hvert fall Zakarias Solt inn til parseier på 2.03,38. 2.03,38. Og Kleiber 2.04,55. Og henholdsvis 12. og 17. plass på distansen. Og poengsummene ser vi her. Langt bort imot 127 tidspoeng, men det har altså som sagt minimal interesse. De kommer ikke med på de 10.000 meter. Det er en skøytesport der, altså i ferd med å få en ny suveren mester. Jeg snakker om Leo Fisser, som leder 1500 meter, som vant 5000 meter i går, som leder sammenlagt. Og hvis han da også vinner 10.000 meter, så er det jo ingen tvil om at han har beste poengsum heller. For de som da sier at, og i tillegg, så vinner han altså da fordi han har vunnet 3 distanseseire, skal vi bare få lov å minne om at det er en regel som ikke gjelder lenger. Nå er det bare poengsummen som teller. Danny Kaa fra Australia i indre bane. 14 på distansen i olympiske leker, 14 i sammendraget her. Kevin Scott fra Kanada i ytre bane. Danica er en bra 1500 meter løper med personlig rekord på 1.55,19. Han ligger på 16. plass i sammendraget etter, han ligger på 14. plass i sammendraget, og han ligger på 16. plass på 5000 meter. Så han har en fair sjanse til å være med, men han er vel helt overlatt til andres nåde, hadde jeg nær sagt. Kan ikke gjøre noe med den 16. plassen sin. Og her er det i tillegg da kanadieren Scott som åpner på 26,2. Og det var samme åpning som Herda i 9. par, som altså sluttet på 2.03,17. Reglen er jo klar at de som skal gå 10.000 meter, det er de 16 beste på 5.000 meter dagen før. Dog med det forbehold at de 8 beste etter 3 løp skal være med å gå 10.000 meter. Så hvis det er en som er blant de 8 beste og ikke blant de 16 beste på 5000, så presser han ut 16 mann. Og den 16. plassen har altså da Danny Kaa i øyeblikket. 57 blank passerer Scott på. Og det var vel, ja, det var ikke dagens svakeste åpning, det var det ikke. Men han lå jo nå i hvert fall 7 tiendeler etter Herda. Han har ingen mulighet til å løpe seg fram fra en 14. plass og sikre seg ved selv å komme blant de 8 beste sammenlagt. Så han er altså da helt avhengig av hva for eksempel Thomas Gustavsson gjør i 13. par, og hva Bronislav Snetkov gjør i 15. par. Passering på 1.29,3. Og der er han 6 tiendeler etter Herda. Og Herda sluttet altså på 2.03,17 i par 9. Ingen av disse som kan true våre to. Enn si helt i teten med Fisser. Og nå kommer Danny Kaa alene mot mål. Det ble for mye for Kevin Scott dette her. Faller enda lenger tilbake på listene. Danny Kaa inne på 2.02,90. Hederlig det. Og Scott 2.06,45. Og Kaa gikk altså helt opp i, på 10. plassen. Og Kaa fikk poengsummen 124.581, og dermed her er han ikke blant de 8 beste etter 3 løp. Og han deler attpåtil 16. plassen på 5000 meter med Thomas Gustavsson, som ligger foran ham i sammendraget. Og hvis det er likt der, så er den beste sammenlagtløperen som blir foretrukket. Det kan bli litt detaljert og kanskje litt langt ute i interessefeltet dette her, men vi vet at det er mange som sitter og regner og lurer på det fortsatt. Kim Kwan Kyu fra Sør-Korea og Chris Shelley fra USA står på startstreken. Det skiller bare et hundredel i deres beste notering. K
Tim Grand Prix har 1.56,85 og Shelly 1.56,86 som personlige rekorder. De ble nummer 31 og 33 på 5000 meter i går og ligger også på 30. og 34. plass i sammendraget. Så dette er et av de aller svakeste parene. Her er det sørkoreaneren som leder frem til passering og passerer på 26,2. Og det var samme passering som Ka i foregående par. Forholdene er like fine på Valle Hovind som de har vært i hele dag. Isen gir altså ikke noe gratis. Jeg vet ikke hvorfor. De er flinke til å stelle is her på Valle Hovind. Litt hard, litt glatt kanskje, litt for slett. Og så blåser det bitte litt, grann, men ikke så mye at det burde spille noen særlig rolle for løperne. De har mer medvind på oppløpssiden enn de har motvind på vekslingssiden på grunn av tribunene her. Passering på 57,4. Og det er passering 4/10 etter K i foregående par. Halvannen runde igjen, det er ikke stort å si om dette paret. Jeg vil nevne at en løper mindre i dag enn var i går. Det var 36 påmeldte. Men i dag stiller ikke Lukas Katsoulas fra Hellas. Han er rett og slett nektet starttillatelse av ISU, Internasjonale Skøyteforbundet, fordi man mener at han var påmeldt på falske premisser. De som har meldt ham på har operert med helt andre personrekorder enn det han nok har kapasitet til. Og i skøytesporten så er det en regel som sier at man skal holde en viss standard for å få være med. Og man mente altså at løperen ikke holdt denne standarden, det beviste han i går, og han får altså ikke lov å løpe 1500 meter i dag. Så er det målpassering, og Chris Shelley passerer først på 2.04,64. Og sørkoreaneren på 2.06,42. Og det gir henholdsvis 19. og 22. plass som vi ser. Så er det Thomas Gustafsson og Naoki Kotake fra Japan. Thomas Gustafsson er en underlig skrue. Enten er han olympisk mester og i verdensrekordklasse og europamester, eller så er han praktisk talt helt utenfor, hvis han i det hele tatt stiller opp. Han stilte ikke opp i europamesterskapet. Han stilte ikke opp i VM i fjor etter å ha blitt olympisk mester på to distanser og europamester med fire distanseseire. Og nå stiller han opp, og han har ikke markert seg på noe som helst måte. Nummer 12 på 500 meter, nummer 16 på 5000 meter med fare for å miste plassen sin på 10.000. Og nummer 12 i sammendraget. Han må altså fram blant de åtte beste for å være sikker på å få gå nå. Jeg må jo si at det er jo ikke uvanlig med Thomas Gustafsson dette, tvert imot. Nei, hvis han ikke kommer med på 10.000 meter i dag, så er det altså femte gang det skjer i et verdensmesterskap. Og da regner du ikke engang med verdensmesterskapet i fjor, hvor han ikke stilte opp? Nei, det regner de fire som han har gått 5000 meter så dårlig at han ikke har kommet. Og det er jo også, skal vi si, Thomas skyld at svenskene bare har en mann med, og det er Thomas selv også, fordi han ikke stilte opp i VM i fjor, men han var jo sliten og orket ikke, så det kan man lett forstå. Men hele svensk skøyteære klamrer seg altså da til denne ene mannen. Og 26,5 åpner han på, og det er slett ikke Thomas i toppslag, det. Nei, det er jo en, ja, det er 1/10 raskere enn åpningen til Geir Karlstad. Men jeg tror ikke avslutningen blir så sterk som Karlstads. Nei, Kotake, som har personrekord på 1.59,49 og ligger på 19. plass i samme drag, han truer faktisk med å overta ledelsen av. Thomas Gustafsson har personrekord på 1.54,20, og Thomas ligger etter her nå. Ja, dette blir ikke noe 10.000 meter ut av Thomas Gustafsson. Helt uinspirert og sliten Thomas Gustafsson, som ser ut til å la seg slå her. 57,8 på japaneren. Ja, det er 4/10 raskere enn Jeklic, som gikk på 2.05,89 i fjerde par. Altså en av de aller svakeste passeringene etter 700 meter. Ja, det er rart dette her. Det ser jo helt klart at Thomas Gustafsson ikke er i form. Han får ingenting til å stemme ut på der. Det er ikke bare at han er fysisk utenfor, men han får ikke teknikk eller noe til å stemme heller. 1.30,5, han leder nå i hvert fall.
Ja, han ligger da to tiendeler etter en mann som Siegel, som sluttet på 2.03,42, for å ha et lite sammenligningsgrunnlag. Og hvis han ikke forter seg litt nå, så blir han forbigått i sammendrag av Danny Ka også. Og da er han definitivt ut av 10.000 meter, altså da er han dårligst av de to som deler 16. plass. Og så må han slåss med Naoki Kotake innover mot mål, og det er helt jevnt. Og Kotake vinner han, 2.04,66. Og Thomas Gustafsson 2.04,78. Og da tror jeg han er for en dårligere poengsum enn K. 124.945, og det er langt svakere enn K. Dermed er Thomas Gustafsson nummer 17 av de som foreløpig er berettiget til å gå 10.000 meter. Og den lista kan ikke endres i Thomas Gustafssons favør, det er i hvert fall helt klart. Derimot kan altså Peter Adeberg, som kommer i neste par, muligens løpe seg inn. Men nei, han ligger på 18. plass i sammendrag, han er nummer 24 på 5000 meter. Nei, han har ikke sjans han heller. Men Snetkov i 15. par, han ligger på 9. plass i sammendrag etter to løp. Han kan komme til å gå inn. Og han kan komme til å vinne 1500 meter. Jaha. Har leit, vi trenger en Thomas Gustafsson i internasjonal skøytesport. Nå er det Peter Adeberg i indre bane mot Gregor Jelonek fra Kanada i ytre. Adeberg 24 på 5000 meter, og 32 ble Jelonek på 5000. De ligger på 18. og 28. plass i sammendraget. Ble 7 og 8 på 500 meter, men det hjelper altså ikke noe særlig nå. Adeberg meget god 1500 meter løper med 8. plass fra OL, åpner på 25,4, og det er dagens sterkeste. Det er dagens sterkeste åpning, ja. Det er halvsekundet foran Leo Fisser. Han tar en råsjanse da, Peter Adeberg. Ligger jo poengmessig ikke så forskrekkelig langt etter, men det skal et godt jafs til for å gå seg opp. Jeg har faktisk ikke regnet på det, for det er bare en teoretisk sjanse, men gutten han gambler han altså, 55,5. Ja, 30,1 i rundetid, og stadig halvsekunder foran Leo Fisser. Skal vi se da, når sprekker han? Maser på fortsatt. Begynner å bli sliten nå. Men han holder forløpig. Ikke noe dårlig løp av Adeberg. Litt langsommere går det jo nå rimeligvis. 450 meter igjen. Det blir ordentlig stiv ennå. Passerer på 1.27,2. Der er han to tiendeler etter Leo Fisser. Jeg tror ikke han kommer til å vinne noen 1500 meter. Nei, for der er det slutt der. Så var det slutt. Så blir han liggende og kave midt imellom begge frasparkene sine. Dårlig balanse ved inngang til svingen. Venstre skøyta glipper. Det går langsommere og langsommere. Han vinner paret. Kan komme til å komme rundt 2.02 blank. Ja, går foran Geir Karlsen. Det gjør han i alle fall. 2.01,48. Og en sjetteplass på distansen. Og 2.04,15 på Jelinek. Men han kommer ikke inn blant de åtte beste i sammendraget. Nei, 124.341. Det er for mye. Det magiske tall er 123.936. Med andre ord, poengsummen til Geir Karlstad. Det er jo han som ligger på åttende plass. Og som de må slå hvis de skal komme med på 10.000 meter. La meg da for ordens skyld nevne at det får jo da ingen betydning for Geir Karlstads plasseringer og sidinger på 10.000 meter. Den er helt klar. Med tredjeplass skal han definitivt gå i sidet pulje på 10.000, det vil si altså blant de fire siste parene. Bronislav Snetkov, sovjet, vinner av 1500 meter sammen med Garajev i EM i Göteborg, sammen med Nathaniel Mills, USA, som tok en 30. plass på 5000 meter.
Snetkov en 18. plass, men Snetkov ligger altså på 9. plass i samme draget etter første dag, og burde vel egentlig gå fram så meget at han får være med på 10.000. 26,2 i åpning. Ja, det var jo da mer moderat igjen. Det er jo en nok så alminnelig åpning for en lang rekke av parrene. Så vi får vente til 700 meter er passert før vi kan si noe mer om hvor han havner. Ja, Snetkov er jo ingen utpreget sprinter heller, så det er ingen grunn til å vente noen rakettåpning av ham. Her får han godt følge av Nathaniel Mills, som altså tar en sjanse på å bli med i dette åpningskjøret. 57,4. Ja, det er 31,2 allerede i rundetid. Han ligger 3/10 etter en mann som Karlstad, for eksempel, som hadde en sterk avslutning. Ja, vi så jo også da at hans landsmann, vinneren, som deltas i seiersballen med ham i Göteborg, havnet opp på 2.01,18. Riktig nok foran Geir Karlstad, men likevel et stykke tilbake. Og det er ikke toppform ut og går hos noen av de gutta. 1.29,7. Det er 8/10 foran 13. par, Kotaki Gustavsson, som jo endte på 2.04,66 og 2.04,71. Da tror jeg Snetkov kan glemme både topplassering på 1500 meter og deltakelse på 10.000 meter. Det tror jeg definitivt da. Da begynner det vel å se ganske labert ut for russisk skøytesport i dette mesterskapet da. 2.03,53 på Snetkov. Og Mills får 2.08,22. Og så husker vi poengsummen 123.936, som altså er 8. plass, og Snetkov er 124.512 og ligger altså godt efter det. Faller ned til en 13. plass. Men da kan vi summere opp russernes innsats. Guljajev har løpt seg ut av 10.000 meter. Garajev er med takket være sin 13. plass på 5.000. Men Snetkov altså også ut av 10.000 meter lista. Det er bare Garajev som ligger der nå. Så er det 16. par. Notker leder Gerber, Lærgarveren fra Schweiz, og Mikko Mäkinen fra Finland i par. Henholdsvis 22. og 20. plass på 5000 meter, og henholdsvis 26. og 22. plass sammenlagt. Det betyr at ingen av disse to har muligheter til å komme seg med på 10.000. Det er bare Kuroiva som nå har en teoretisk sjanse. Ja, men Kuroiva er jo da i virkeligheten klar, for han er også nummer 15 på 5000 meter. Stemmer ikke det med dine lister da? Jo, han er 15 på 15. Ja, så han er sikret i alle fall. Jeg tenkte ikke på det. Jeg mente han da burde vært i sidet gruppe hjemme. Ja, vi strøk jo en del løpere der i går som vi satte litt usikre, fordi vi regnet med at mange lå så godt an at de kunne presse dem ut, men det har altså ikke skjedd i dag. Åpning, 700 meter passering på 58 blank her. Ja, det er 6/10 svakere enn Snetkov i foregående par. I det 17. paret har vi Jiri Kynsel fra Tsjekkoslovakia alene. Han skulle altså gått mot denne grekeren da, som ikke får lov å være med. Og så er det Fabio Monti og Munehisa Kuroiva fra Japan i det siste. Ja, det er 7/10 svakere enn Kotake, som gikk på 2.04,66. Det ser altså faktisk ut som vi kan begynne å forberede oss på en nordmann på seiersballen på 1500 meter her. Vi har jo stadig Johan Olav Koss på annen plass. Ja, på seiersballen må vel under enhver omstendighet komme. Det kan vel ikke være to, altså. Nei. Vi kan jo glemme disse to, og Kynsen kan vi også helt sikkert glemme. Her har vi leder Gerber på 2, la oss ta Mäkinen først, 2.05,14, og leder Gerber på 2.05,62.
25. og 27. plass. Så kommer Kvinsel, og når jeg sier at vi kan glemme han, så skyldes ikke det minst at han har sin beste plassering i dette mesterskapet til nå på 5000 meter med en 27. plass. Så er han nummer 35 på 500 meter med 42-43. Han slo altså grekeren, men ikke flere. Og så ligger han på 35. plass i sammendraget også, 87-575. Det vil si at han er den dårligste da, nå når Loukas Patsoulas ikke stiller opp. Da kan man si at det er vel dårlig gjort egentlig da, å stryke den greske deltakeren når han først har kjempet seg hele veien hit opp. Men som ISU sier at de vil gjerne holde skøytesporten fri for sånne Eddie Eagler. Jeg refererer da til kolleger i hoppsporten. Og det er helt klart at mannen er anmeldt på litt feilaktige premisser. Han bor fast i Nederland, så vidt jeg har kunnet søke opplysning. Hans far er gresk statsborger, han er selv gresk statsborger. Men også nederlandske skøytefolk sier at han har hatt like store muligheter han til å trene seg opp og bli god til å gå på skøyter som hvilke som helst andre nederlendere. At han da bruker sitt greske statsborgerskap til å få være med i et verdensmesterskap. Og dermed ble han altså strøket av ISU og forbudt å delta på 1500 meter i dag. Og derfor går Jiri Kunzel alene. Og Kunzel åpnet jo på dagens desidert svakeste tid etter 300 meter, 28-3, og det er like desidert den svakeste etter 700 meter på 60. Men det er ikke noe, hva skal vi si, komisk, klovnaktig ved denne hardt fightende sjekker, som jo er meget vel trent, det ser vi jo. At han da ikke har hatt muligheter til å bli god til å gå på skøyter, det er en helt annen sak. Men dette er en mann som har lagt ned forferdelig mange treningstimer, både i vektrommet og i kondisjonssammenheng. Han passerer her på 1.33,2. Ja, han er jo nøyaktig 2 sekunder etter Mekin i foregående par, som altså gikk på 2.05,14. Noen skal jo også bli sist i dette verdensmesterskapet. Og da blir det en mann som løper 500 meter på 42-43 og 5000 meter på 7-31-45, som jo i og for seg er meget brukbare tider. Det forteller vel bare hvilken nivå vi beveger oss på nå, sammenlignet med for bare noen få år siden. Her går han altså da inn til 2-07-69. Tar altså en foreløpig 32. plass på det. Det betyr at han har slått en mann i dag. Det er Mills. Han har slått Mills fra USA. Han hadde 2.08.22. Så kommer 18. og siste par, Fabio Monti, Italia, og Monehisa Kuroiwa fra Japan. Og så kan man jo da forundre seg over at Kuroiwa går i usiret pulje, når han altså da beviselig ble nummer 15 på 5000 meter i går, og at han da er sikker fordi han har faktisk beholdt sin plass allerede. Men det skyldes rett og slett at han etter to distanser så lå han så langt tilbake at han var slått ut av sidet pulje. For der er det også noe som heter at hvis man er blant de 8 beste, så skal man med i sidet pulje også på 1500 meter. Men Kuroiwa, han kan altså da se fremtiden lyst i møte. Han skal få gå 10.000 meter, og for alt det vi vet så kan det hende han skal gå i første par også. Og det betyr i så fall at det blir en relativt drøy pause før 10.000 meteren starter. Nå er det jo slik at i motsetning til tidligere, da de 4 sidede parene gikk først, så har man, for å beholde spenningen helt til siste slutt, så har man bestemt at de 4 sidede parene på 10.000 meter skal gå til slutt. Og hva man enn sier om Kuroiwa, så kan han ikke komme bort fra at han er i usiret pulje på 5000 meter og dermed på 10000. Her er det Kuroiwa som åpner sterkest. Det er jo sprinteren Fabio Monti, sprinter og sprinter. Brukbar 500 meter i EM i hvert fall. I går ble han bare nummer 11. Han har å slåss med.
og legger seg foran og åpner på respektable 26.10. Og det er samme åpning som Johan Olav Koss. Vi må jo sammenligne med ham da, for å se om nordmannen får sølvmedaljen på distansen. Ja, det kan bli et spørsmål det, for Kuroiva har en personlig rekord på 1.55,42. Og han ligger altså på 11. plass i sammendraget, denne japaneren. 12. plass på 500 meter i går. Og kommer fram til en meget sterk passering nå etter 700 meter på 56,99, eller 56,9 kortere tid. Ja, det er 30,80 rundetid, og da er han 8 tiendeler etter Koss. Da tror jeg ganske greit at det går mot en norsk sølvmedalje på 1500 meter, ja. Og hvem hadde våget å tippe det på forhånd? Og hvem hadde våget å tippe Johan Olav Koss med sin, jeg gjentar det, nesten katastrofalt dårlige 1500 meter fra EM, 28. plass av 30 deltakere. Hvem hadde turt å tippe at det skulle bli han? 1.30,3. Ja, det er jo da 33,4 på Kuroiva. Det var jo en totalsprekk, så nå ligger han to tiendeler foran Kotake, som sluttet på 2.04,66. Håper å si at han kan jo nesten begynne å lese premielista på 1500 meter, for innen han er i mål så er du vel ikke kommet lenger enn til plasseringen hans, skulle jeg tro. Nei, det er Leo Fischer fra Nederland som har vunnet denne distansen på 2.00,06 foran Johan Olav Koss Norge 2.00,48. Og så noterer vi 2.05,02 og 25. plass på Kuroiva, og 2.07,16 og 33. plass på Monti. Og da plusser jeg til at Ildar Garaje får den tredje medaljen på 1500 med 2.01,18. Christian Eminger Østerrike er nummer 4 med 2.01,39. Michael Spielmann DDR nummer 5 med 2.01,45. Så er Peter Adeberg. Ja, vi ser poengsummen til Kuroiva, som jo forteller at han ikke er blant de 8 beste etter 3 løp. Men han skal altså løpe 10 000 meter. Allikevel. Adeberg nummer 6 med 2.01,48. Gerhard Kempkers nummer 7 med 2.01,70. Og Geir Karlstad nummer 8 med 2.01,80. Og etter tre distanser så leder Leo Fischer med 121,852 foran Erik Flame USA 122,780. Kempkers er nummer 3 med 123,217. Johan Olav Koss Norge nummer 4 med 123,332. Og det betyr at han har gått seg inn i sidet pulje på 10 000 meter og løper i de fire siste parene. Og nummer 5 etter tre løp er Michael Hatsch i Østerrike, 123,428. Så følger Spielmann som nummer 6 med 123,496. Ayanagi, Japan nummer 7 med 123,609. Og Geir Karlstad, Norge nummer 8 med 123,936. Det betyr altså faktisk at Johan Olav Koss da sklir inn i rekken blant de aller, aller fremste. Hvor hadde du hatt skifen? Ligger på 5. plass i sammendraget. I sammendraget har vi... skal vi se, der har vi Hatschiff på 5. plass, ja. Ja, det betyr at Johan Olav Koss overtar Hatschiffs plass i den sidede puljen og skal løpe mot Michael Spielmann. Det er jo veldig interessant. Leo Fischer mot Bart Feldkampf. Geir Karlstad mot Gerhard Kempkers. Katsuhiro Sato mot Christian Eminger. Og vi har også Erik Flame fremme der, så jeg tror vi skal overlate oppmannen, ja, og så regne ut det der i deg. Det kan bli litt for mye i fart da. Samtidig som de kommenterer oppmannen, han kan jo holde kjeft mens han regner. Ja, jeg vil jo si at det internasjonale reglementet for hurtigløp, det er ikke det enkleste. Nei, altså i og for seg så er det greit nok, men det gjelder bare da også å ha alle informasjoner korrekt, og så stryke på en liste hvor det ikke er strøket noe fra før av. Men vi skal ta med oss denne premieutdelingen, det skal vi sannelig gjøre. For her blir det altså i hvert fall en nordmann på seiersballen. Og når jeg sier det på den måten, så er det fordi jeg har en mistanke om at det skal deles ut premier for 5000 meter også. For der nede står både Leo Fischer og Gerhard Kempkers og
Geir Karlstad klar. Et fint mesterskap så langt. Meget oppløftende. Og med den lille sitrende forventningsspenningen før 10 000 meter, hvor man vet at en nordmann kan komme til å oppfylle i hvert fall noen av de forventninger publikum i Norge fortsatt har til skøytesporten. Forventningen ligger altså da på at Geir Karlstad kanskje kan komme til å kjempe seg til en plass på seierspallen, og det ligger også en liten sånn dirrende forventning i luften til Johan Olav Koss, som ligger på fjerde plass. Riktig nok sier fornuften at han kommer til å falle tilbake. Det har skjedd undre før, og når en mann er så desidert i støtet som Johan Olav Koss har vist at han er i dette mesterskapet, da er det nettopp undrene kan komme til å skje. Som regel 52. Vinner 5000 meter her som han gjorde i Europamesterskapet. Han er jo soleklar favoritt til seieren sammenlagt nå. Og så kommer altså den nederlandske unggutten opp på plassen ved siden av. 7-0-9-25. Bart Feltkamp. Ikke så god på 500 og 1500 enda, men du verden, så har han her på 5000. Spørsmålet er hvor sterk er han på 10000 meter. Slo Geir Karlstad med 1/100. Et hundredels sekund. Geir Karlstad krabber seg opp. 7-0-9-26. Fornøyd så lenge han får stå der oppe. Og det var jo ikke mye om å gjøre da. Det var 1/15 foran Gerard Kempkers, som hadde 7-0-9-41. Så kom Katsuhiro Sato fra Japan på 7-11-68. Christian Eminger fra Østerrike på 7-13-81. Mikael Spielmann, det er 7-14-83. Mikael Hatsjef, Østerrike, 7-15-95. Og på 9. plass Johan Olav Koss, Norge, 7-16-02. Erik Fleim, verdensmesteren, kom på en 11. plass med 7-17-57. Og Thomas Gustafsson og løper som Nikolaj Guljajev kommer seg altså til med på 10.000 meter. Da ser vi Fischers fighting face fra gårsdagens suverene, vi sier suverene 5.000 meter. Så var det sparaden her med Johan Olav Koss like etter seg. Gjett om han er blid. Han er jo, vi vet jo at han er en mye bedre 1500 meter løper enn det han fikk vist i EM. Det er klart, men at han skulle få sølvmedalje i verdensmesterskapet, dit er jo allikevel et langt stykke. Kan du bare se på de løperne han har slått? Kan du ta det? Kan Guljajev, Erik Fleim, sølvmedaljevinneren fra i fjor i OL, Gerard Kempkers, som ikke er noe dårlig mann. Han har slått Toru Yanagi, japaneren som nummer 5 i OL. Han har slått Mikael Hatsjif, som ble nummer 3 i OL på 1500 meter. Han har slått Garajev, som vant Europamesterskapet i Göteborg. Han har slått Christian Eminger. Han har slått Thomas Gustafsson. Han har slått Peter Adeberg, som ble nummer 8 i OL. Han har slått Snetkov, som også vant i EM. Han har slått bra. Ja, han har slått alle, han bortsett fra Fischer, selvfølgelig. Ja, han har det. Det er derfor han står på en plass. Ja. Han burde ha kommet et år før. Vi skulle ha hatt ham i den formen i Calgary. Ja, vi skulle det. Men all ære da til Leo Fischer i første rekke, som står øverst. Og nederlenderne har så god grunn til å male seg i ansiktet og synge. Så det må de gjerne få lov å gjøre. Det går ut fra at det stiger et noe tilnærmet Bislett Brød-låt nå. Når man sier Johan Olav Koss, sølvmedalje på 1500 meter. Og et fantastisk løp. Han tok alle sjanser, og han hadde jo en forskrekkelig dårlig siste runde, men til gjengjeld så var jo alle de andre rundene desto bedre da. Og der kommer Ildar Garajev, vinneren fra EM i Göteborg, opp og tar plassen under
Johan Olav Koss. Og så følger de da i rad og rekke Christian Eminger 2.01.39, Mikael Spielmann DDR 2.01.45, Peter Adeberg DDR 2.01.48, Gerhard Kempkers Nederland 2.01.70, og på åttende plass Geir Karlstad Norge 2.01.80. Skal hilse og si at den der 53.8 og en rundetid på 36,6, og det er passering 1,8 etter Sigel i foregående par, som altså gikk på 15.01.09. Det har en viss interesse hva Ayonagi gjør. Han ligger nemlig sammenlagt på 7. plass, Geir Karlstad er på 8. plass, og når vi kommer så langt som at Geir skal løpe i 6. par, så skal han slå Ayonagi med 6,57 sekunder. Det regner vi nesten med at han skal, ellers har Geir 8,80 sekunder til Spielmann fra DDR. Han har 10,17 å ta inn på Hatschiff, og han har 12,09 å ta inn på Johan Olav Koss. Og så har han da 14,39 sekunder han må slå sin makker Gerhard Kempkers med, når vi altså kommer så langt som til det 6. paret. Men forløpig er det altså Ayonagi som løper sånn litt dårligere enn man egentlig kunne regne med. Han ligger på 7. plass, Kuroiva makker ligger på 11. plass, og det er 28,16 sekunder mellom disse to på 10.000 meter. Det vil si at det er 28,17 sekunder Kuroiva må slå Ayonagi med for å gå forbi ham, og differansen er altså i øyeblikket i Ayonagis favør, og kommer til å bli det. 9.06.7, ingen forandringer i rekkefølgen sammenlagt mellom de to altså. Ayonagi har gått en meget brukbar 10.000 meter, holdt unna for angrep fra makkeren. Besvarte må ha begynt å gå fra noe på slutten. Det ringer, og siste passering på 14.32.4. Det var 36,2 i rundetid, og det var passering 5,8 etter Sigel, som altså hadde 15.01.09 i første par. Og det kan bety at han kommer inn omtrent likt med Rudi Jeklitsch fra Vesttyskland, 15.06.14. Det var altså tidene fra første par. Ayonagi er altså den mannen som ligger på plassen foran Geir Karlstad i sammendraget. Geir har jo visse sjanser til å gå seg frem, mens Johan Olav Koss, som ligger på fjerde plass, nok må regne med å falle noe tilbake på listen. De to japanerne inne på 15.08.12 Ayonagi. Falt da på slutten altså. Og 15.11.93 på Kuroiva. 15.11.93. Og det betyr også at Ayonagi tar ledelsen i sammendraget. Tilbake til skiskytting. Veldig kort, vi skal bare fortelle at Ayonagi fortsatt leder sammenlagt etter at 3 10.000 meter par er gått i mål. Det tredje paret var det dårligste til nå. Der vant Jaromir Radke fra Polen på 15.23.49 foran Ildar Garajev, Sovjet, 15.32.42. Interessante her er at Garajev ligger på en 9. plass, og Garajev er av dem som kan komme til å passere Johan Olav Koss, men ikke med så dårlig 10.000 meter. Og på 10.000 er stillingen denne, mens vi vanner isen. Sigel leder med 15.01.09 foran Jeklitsch, 15.06.14, Ayonagi 15.08.12. Tilbake til skiskytting. Og her har Davidova og Sovjetunionen akkurat passert dette punktet ute i skauen. Og da ser vi at Anne Elvebakk er helt oppe i ryggen på Tjekkoslovakia. Det er Mikael Spielmann fra DDR som har tatt ledelsen på Mikael Hatschiff fra Østerrike. Og i det neste paret kommer Johan Olav Koss fra Norge, Monerik Flame fra USA, og i det sjette Geir Karlstad Norge mot Gerhard Kempkers Nederland. Disse to løperne ligger på 6. plass når det gjelder Spielmann, og 5. plass når det gjelder Hatschiff. Det er bare 1,36 sekunder mellom dem, og Spielmann har nå slått Hatschiff med så mye, og er altså i praksis på en 5. plass i øyeblikket, passering 7.18.4. Det er den svakeste passering til nå, men det er ikke mer enn 2,9 sekunder etter Sigel, som leder med 15.01.09, og marsfarten til Spielmann har vært ganske høy i det siste. Spielmann er interessant, fordi han har bare 3,29 sekunder å ta inn til Johan Olav Koss, som ligger på 4. plass, og Geir Karlstad behøver ikke slå Spielmann med mer enn 12,09 sekunder. Så Spielmann, den suverene verdensmesteren for junior i fjor, han er på mange måter en nøkkelperson for nordmennene. Vi tar hans siste passeringstid før vi går tilbake til skiskytting. 7.54.2 rundetid, 35,8 og 2,2 etter Sigel, som er bestemann til nå. 10.000 meter enn vi har sett noen gjøre
gjøre i dag. Det er Øst-Tysklands suverene juniorverdensmester fra i fjor som passerer siste gang der, Michael Spielmann, og han har gjort litt av et løp, hvertfall på slutten. Ja, han har altså presset rundetidene ned helt mot 34 blank, som vi ser. Han passerte altså på 14.18.5, og han lå da 8,1 foran Siegel, som er best til nå med 15.01.09. Og han er i ferd med å ta igjen sølvmedaljevinneren fra 10.000 meter i OL, Mikhail Hatsjev, med en runde. Det bare mangler noen få centimeter på at han greier det. Og han noterer seg for 14.51.90 med en siste runde på 33.1. 14.51.90. Og dette kan komme til å bli en lei anstøtsten for de nordmennene vi har i de to neste parene. For det er klart at Johan Olav Koss, som ligger på fjerdeplass, kommer til å få en meget tøff oppgave nå, hvis han skal holde unna for Michael Spielmann. Ikke bare tøff, nesten umulig oppgave. Skal komme tilbake til det. La oss ha Hatsjev i mål først. 15.29.20. 15.29.20. Og dermed leder altså Spielmann nå, etter at fire par har gått. Du får fortelle litt, Jorseth, om dette løpet. Du har rundetidene. Det var et alldeles fantastisk kjør da Spielmann først bestemte seg for å begynne å kjøre. Ja, det var jo Hatsjev som tok ledelsen. Og rundetidene lå jo da, ja, de var faktisk over 37 da Spielmann overtok. Da var det vel en 15-16 runder igjen. Og så kjørte han først rundetidene ned i 36 blank. Så gikk han ned på 35-tallet. Og så ble det på 34-tallet, og vi så altså at siste runden var på 33,1. Og etter at i halvveis lå et par tre sekunder etter Siegel, så var han altså i mål nesten 10 sekunder foran. Vi får en retting på tiden her. Blir Michael Spielmanns tid rettet til. Ja, de virket mystiske, disse to nullene til slutt på Hatsjev for Spielmann. Johan Olav Koss, han befinner seg altså da i en meget vanskelig situasjon nå. Han er nødt til å sette personrekord med bortimot et halvt minutt for å ha noe sjanse mot Spielmann. Han må gå på 14, så vidt jeg har kunnet regne i farten her, etter at vi fikk korrigert disse tidene. 14.55.40. Da ligger han likt med Spielmann. Og Johan Olav Koss, han har en personrekord på 15.26.49. Vi skal få en... liten misforståelse der i det Hatsjev og Spielmann passerte målstreken omtrent likt, og det var altså Spielmann fikk oppgitt som sluttid, Hatsjevs passeringstid. Så 14.52.12, vi må være litt nøye med det, fordi det kan komme til å stå om hundredeler her senere. Når det gjelder Johan Olav Koss og Erik Fleim, så er forskjellen mellom de to 11,04 sekunder i Fleims favør. Og når vi vet at Flame er nummer 4 i olympiske leker på denne distansen, og har en personrekord på 14.05.57, så forteller vel det alt. Det er altså en personrekord som er 1 minutt og 20 sekunder bedre enn Johan Olav Koss personlig rekord. Så vi skal ikke ha for store forventninger til den unge nordmannen her. Han har i grunnen gjort det meste. Ganske fort over til skiskytting. Vi kan fortelle dere her, for ifølge de offisielle klokkene så gikk den første runden unna på 30,4 sekunder, og det skjønner jo alle sammen er tøv. Så vi får se her nå hva som kommer på skjermen. 1.15,6 i passeringstid, sier spiker og åreklokker.
Kan du fortelle noe om tempo? Det er den svakeste passeringen etter to runder til nå. Det var altså 1,4 etter foregående par. Og det sier nok så mye, for da var det Hatshif som gikk forholdsvis forsiktig ut. Johan Olav Koss må komme inn på 15.31.14 for å ligge likt med Hatshif. Jeg foreslår at vi setter over til skiskyting inntil vi får orden på tidtagersystemet her. Vær så god. Studio, da er vi klar til å kunne gå inn. Vi har litt problemer med kommunikasjonen med vårt studio her, men jeg formoder at vi nå er inne fra skøyter, og jeg kan fortelle at Erik Fleim nå har overtatt ledelsen fra Johan Olav Koss og kommer fram til en passering der på 8.28.7. Og det er 36,4 i rundetid, og her ligger da 1,1 foran Spielmann, som altså leder. Men rundetidene er høyere nå, marsfarten svakere enn Spielmanns. Ja, Spielmann hadde jo en kolossal avslutning, som vi nevnte i det foregående paret. Var jo helt nede i 34 blank og 34-1 på slutten. Og det er altså da, som ventet, Flame som har overtatt kjøret. Passering på 9.04.7. Det er 36 blank i rundetid, og da halvsekunde foran Spielmann, som nå er godt nede på 35-tallet i rundetider. Og det betyr at Johan Olav Koss selvsagt ikke kan ha noe som helst håp om å holde unna for Spielmann i sammendraget. Han har jo bare 3,27 sekunder å gå på, 3,28 hvis han vil ligge likt. Og det er altså Erik Flame som er oppe i teten og kjører i vei nå. Differensen mellom Flame og Spielmann er 14,32 sekunder. Og rundetid her, 36 blank var det vi oppfattet i farten. Vi befinner oss altså, som man forstår, i en klokkemessig litt vanskelig situasjon. Plutselig svikt på det elektriske tidtageranlegget, og disse mellomtidene våre skal tas med en tiendels nypesalt i begge retninger. Ja, men da blir det passeringstid 9.40,7, det er nok ganske riktig, og da er han to fattige tiendeler foran Spielmann. Og passering nå på 10.16,4. Og det er nøyaktig samme passering som Spielmann, og det er 35,7 i rundetid. Nå har altså da Erik Flame noe mer å gå på da, som jeg nevnte. 14,32 sekunder er det nøyaktig mellom de to på 10.000 meter. Og Flame, som ligger på annen plass etter tre distanser, han kommer til å holde denne plassen sin vis-à-vis Spielmann hvis det ikke skjer noe helt uventet. Derimot så må vi skuffe med at Koss, han faller mer og mer av. 10.51,8. Det er tre tiendeler etter Spielmann, rundetid 35,4, og det var 7 runder igjen. Skal vi kikke litt på Koss, 11.007 i passeringstid på han. Det er altså 9,2 etter Spielmann. Det er halvsekunde etter Rathke, som sluttet på 15.23.49. Og det betyr altså at han ligger sånn noenlunde jevnt med sin egen personlige rekord. Så var det Flame igjen, 11.28.4. Det er 36,6 i rundetid. Og da er han 1,6 etter Spielmann. Og der var det 6 runder igjen. Og Johan Olav Koss ligger nå en drøy langside bak Erik Flame. Altså fjorårets verdensmester som går her, fjorårets verdensmester som går for en plass på pallen. I teorien går han jo også for en førsteplass, men de fleste har vel innsett at Leo Fischer, som går i aller siste par, blir for hard. Han har jo 18,57 sekunder gode til Flame. 12.04,9. Det er 36,5 i rundetid, og da er han straks 3,2 etter Spielmann. Og for å ta Koss, 12.18.8. Det er 3,5 sekund etter Rathke.
som altså sluttet på 15.23.49. Det betyr det vi vel egentlig regnet med. Jeg tør ikke engang si at vi fryktet det, fordi det var såpass lett å forutsi at Johan Olav Koss skulle falle nedover på listene. 12.41.3 på Flame her nå. 36,4 i rundetid, 4,8 etter Spielmann. Og Koss kommer til passering nå, skal vi kikke på han også. Der passerer han på 12.57 blank. Det er 4 sekunder etter Rathke. Og det betyr altså da at siden Rathke sluttet på 15.23.49, så begynner Koss nå også å nærme seg den magiske grensen som han helst ikke skal overskride, nemlig hvor han blir slått av også Mikael Hatschef. 13.17.4 på Flame her nå. 36,1 i rundetid, 6,7 etter Spielmann. Så kommer Koss til passering. Da ser man selv hvordan avstanden har økt. Passerer der på 13.35.5. Det er nøyaktig 4 sekunder stadig vekk etter Rathke. Og den magiske grensen, for å kalle det magisk da, 13.31.14. Da ligger han likt med Hatschef, som slett ikke gikk noe imponerende 10 000 meter løp. Der passerer Flame igjen på 13.53.5. Da har han 36,1 også på den runden. Og da ligger han 8,8 etter Spielmann. Da begynner det å spøke litt. Fra 8,8 til 14,32 er det nemlig ikke så forferdelig langt, men så er det ikke så langt igjen heller. Det er 2 runder når Flame kommer opp til mål nå. Og han tar stadig, øker forspranget til Koss. Det er 250 meter, og det ringer for Flame. Passerer der siste gang på 14.29.3. Og har 35,8 i rundetid, og ligger 10,8 etter Spielmann. Men det skal holde allikevel det. Spielmann sluttet altså på 14.52.12. 14.52.12. Koss passerte siste gang nå, men la oss konsentrere oss om Erik Flame, fjorårets verdensmester, som går inn til noe som temmelig sikkert kommer til å bli en annen plass i årets verdensmesterskap. Har han uoffisielt inne på 15.05.20. Noterer vi offisielt. Og så kommer Johan Olav Koss mot mål. Nærmer seg 30. Siger inn der på 15.29.80. 15.29.8. Spiker gir ham 15.30.13. Og jeg tror vi skal feste oss ved det. Det er litt tragisk dette her, å ikke få den offisielle tiden på løperne. Jeg har fått en lapp med de offisielle tidene her. 15.05.58. 15.05.58 på Flame. Og 15.30.13 på Koss. 15.30.13. Det er greit. Da har vi i hvert fall det registrert. Her har vi da rekkefølgen forløpig på 10 000 meter. Ja, vi ser Spielmann har altså 14.52.12 og leder foran Siegel 15.01.09, mens Flame går inn på tredjeplass forløpig med 15.05.58. Og Koss altså gjorde en fin innsats i forhold til sin personrekord på 15.30.13. Det betyr at Flame har beholdt sin ledelse i sammendraget. Poengsummer kommer om et øyeblikk. Men nå skal vi ha gårde Gerhard Kempkers og Geir Karlstad. Og så spørs det da hvor langt oppover på listene Geir Karlstad kan greie å krabbe seg. Han må jo passere en lang rekke av disse løperne som har gått allerede. Han bør vel ta sikte på Spielmann i første omgang.
som Geir Karlsk da skal ta igjen med 8,8 sekunder. Når det gjelder forskjellen mellom Karlstad og Kempkers, så er den 14,39. Geir må slå Kempkers med 14,39 sekunder. Klokka er begynt å gå igjen. Skal vi se litt grann på rekkefølgen sammenlagt. Flame leder altså foran Spielmann. Ja, vi har litt problemer med poengsummen i og med at det blir rettelse på sluttidene, men vi skal få det om et lite øyeblikk. Her passerer Geir første gang på 37,5 og har tatt ledelsen på Kempkers. Og det var dagens beste åpning i hvert fall. Vi skal peile Geir Karlstad inn på Spielmann. Geir skal altså slå Spielmann, som jeg sa, 8,8 sekunder for å ligge likt. Så holder Geir seg foran Kempkers. Skal ikke glemme at nederlenderen er en meget god 10 000 meter løper. Geir passerer igjen på 1.12,2. Og har 34,7 i rundetid. Og ligger da 2 sekunder foran fjerde par. Men det er altså da foreløpig en svak åpning fra Hatskipsbilmanns side. Det må vi være oppmerksom på. Men vi bruker i hvert fall det parets passeringstider som sammenligningsgrunnlag allikevel. Geir må gå inn på 14.43,31 for å gå forbi Spielmann. Han må slå Flame med 23,13 sekunder. Geir passerer igjen på 1.47,5. Og har 35,3 i rundetid. 2,6 foran fjerde par, for å si det på den måten. Og fjerde par var altså Hatskip Spielmann, der Spielmann overtok og kjørte kolossalt på slutten, og det er han som leder 10.000 meter med 14.52,12, mens altså Erik Flame leder i sammendraget etter sitt løp på 15.05,58. Og som vi har sett på rundetiden i det siste, så har Kempkers langsomt kjempet seg innpå igjen. Her kommer Geir først, har øket tempo, 2.21,9. Og 34,4 i rundetid, og der er han 4,2 foran Spielmann. Og gjør nok en gang oppmerksom på at det er på slutten Spielmann gjør sitt store løp. Geir holder unna for Kempkers nå, sånn som han ble litt irritert over at Kempkers hadde tatt igjen det lille forspranget som hadde skaffet seg. Og kommer frem til passeringen med solid ledelse, 2.56,2. Og rundetid 34,3. Der tok han altså 2,1 sekund på denne runden og ligger 6,3 foran. Men nok en gang, vi er obs på at det kommer til å gå fortere unna på slutten med det paret vi sammenligner med. Ja, for nå følger det 3 runder med over 37 under Hatskips ledelse før Spielmann gikk opp. Så passerer Geir igjen på 3.31,1. Og har 34,9 i rundetid. Og da ligger han 8,4 foran Spielmann. Geir må gå på 14.42,46. 14.42,46. For å komme inn foran, eller likt med Flame. La oss også ha det klart for oss. Det var altså ikke så mye som skilte Spielmann fra Flame. Passerer Geir igjen på 4.06,4. Må opp i rundetid. Kempkers tar innpå. Ja, der var han oppe i 35,3, Geir. Og, men han tok jo da hele 2 sekunder fra Spielmann og ligger nå 10,4 foran. Og så kan vi ta med at Flames poengsum er 168,059, den beste altså til nå, mens Koss har 169,838, som foreløpig gir en femteplass. Så Geir Karlstad 4.41,2, som gir 34,8 i rundetid, og da er han 12,7
foran Spilmann. Og det betyr at Geir da er nede mot en sluttid på 14.40. Og det betyr at Geir Karlstad i øyeblikket er i ferd med å passere Erik Fleim, for eksempel. Av å holde seg der nede, altså jeg gjør uttrykkelig oppmerksom på at jeg bare trukket fra Spilmanns sluttid. 5.15.9. Og det er rundetid 34,7. Og da er han nøyaktig 14 sekunder foran Spilmann. Men nå har altså da østtyskeren overtatt ledelsen i det parret, og rundetidene begynner da å gå ned der. Og de går ned mot 34 blank og 34-1 på runde 3 og 2 før mål. Så Geir skal gå kraftig nå og skaffe seg ytterligere ledelse hvis han vil til topps i sammendraget. Det vil si, da kommer han ikke, for han har Kempers alt for nær seg. 5.51.2 faller av. Det var 35,3 i rundetid. Han tok 8 tiendeler til der. Ligger altså 14,8 foran Spilmann. En ting er temmelig sikkert i dette paret, og det er at Gerhard Kempkers ikke sprekker så meget at Geir slår ham med 14,39 sekunder. Og det betyr at Geir Karlstad er nødt til å kjempe seg inn under 14.42.46, for da passerer han Flame og vil i så fall komme på seiersballen sammenlagt. 6.26.8, men det røyner på. Ja, 35,6 i rundetid, 15,1 foran Spilmann. Har altså stadig noen små tiendeler per runde. Kan være godt å samle seg opp det. Det er jo Spilmann vi sammenligner med. Ellers så har vi jo jevne skjemaer til rundt 14 før selvfølgelig, hvor han skal inn. Men la oss bare kikke så smått opp på dem etter hvert. Så kommer Geir igjen. Ser ut som han er i ferd med å øke litt til Kempkers. Passerer på 7.01.8. Og har 35 blank i rundetid. Der gikk Spilmann på 36,5, tok altså halvannen sekund og ligger 16,6 foran. Vi har et skjema til 14.35, og det ligger han 1,8 etter. Det er med jevne 35 runder. Så Geir taper altså til det skjemaet, men vi skal være klar over at han greier seg med å være 10 sekunder foran Spilmann i mål. Så kommer Geir igjen. Kempkers nærmer seg litt bakfra, synes jeg. 7.37 blank. 35,2 på Geir, som da tok 6 tiendeler her også fra Spilmann, og ligger 17,2 foran. Og som vi ser, så holder Geir seg så vidt foran Kempkers på vekslingssiden, selv når han kommer fra ytre. Det er bare få meter som differerer mellom disse to per runde. I et øyeblikk nå har Kempkers altså kjempet seg noen meter inn på Geir Karlstad igjen. Forholdene er ellers fine. Solskinn, lett vind. Og Geir passerer igjen på 8.12,3. Og har 35,3 i rundetid. Vinner 3 nye tiendeler og ligger 17,5 sekund foran. Da det var 11 runder igjen. Der økte Geir litt altså. Og nå skal Geir inn i ytre. Kempkers begynner å merke at det er stor forskjell fremover til Geir Karlstad. Jubelen er stor på tribunen, både fra nederlendere, men mest fra nordmenn. Ser ut som Geir Karlstad nå er i ferd med å gå fra Kempkers ytterligere på denne runden. Og bare det er jo en triumf. Han ble jo nummer 3 etter Kempkers på begge langdistansene i Göteborg. 8.47 blank, stor rundetid. 34,7, tok 7 nye tiendeler og ligger 18,2 foran. Det er bra løpt av Geir, og foreløpig så har han altså en plass på seiersballen inne, men ikke på bekostning av sin makker Kempkers, men derimot på bekostning av fjorårets verdensmester Erik Fleim. Men vi gjør da stadig oppmerksom på at det er Spilmann vi sammenligner med, og Geir kan komme til å tape nok så kraftig til Spilmann på slutten. Så prøver Kempkers å komme tilbake, ser at avstanden blir stor, prøver å kjempe seg opp. 9.21 blank på Geir. 34 blank i rundetid. Der tok han 1,7 og ligger 19,9 foran.
Og det er altså stadig lederen av 10.000 meter vi snakker om, Mikael Spielmann, som leder på 14.52,12. Ikke det at det er så enormt, men det var et stort løp av en meget ung og lovende løper, og vi er klar over at Fisser og Feltkamp kommer i siste paret, og begge to kan utmerket godt komme til å slå Geir Karlstad. Men det som teller nå, det er at Geir nok en gang får en plass på pallen, både på 10.000 og sammenlagt. 9.55,4. Og 34,4 i rundetid. Der tok han 1,1 og ligger 21 sekunder foran Spielmann. Og Geir er altså da på vei ned mot en tid under 14.30 hvis denne utviklingen fortsetter. Men jeg gjør oppmerksom på at Spielmann hadde meget, meget sterke rundetider på slutten, og snart går under 35-tallet han også. Men vi kjenner Geir, og vi vet at når han begynner å kjøre sånn som han gjør nå, da pleier det sjelden å gå langsommere, i hvert fall ikke vesentlig langsommere mot slutten. Og Kempke kjemper 10.30,4 på Geir, som har opplevd 35 blank i rundetid. Der vant han bare ett tiendel, men ligger altså 21,1 foran Spielmann, og han ligger fire tiendeler etter et skjema til 14.35. Det er bra, Geir. Skal vi holde oss til det skjemaet til 14.35, Jorseth, eller hva skal vi gjøre? Nei, vi fortsetter med Spielmann, det er mye mer spennende. Geir prøver å kjøre på igjen. Kempkes gjør et siste fortvilet forsøk på å ta igjen Geir. Det begynner å bli få runder igjen nå. Det er seks runder nå. Kempkes har tatt litt innpå. Går det langsommere? Ja, det gjør det. 10.58,5. Og det er 35,1. 35,6 ble stod det der. Hva sa du? 10? Ja, det husker jeg. 10.58,5. Det må være et eller annet som ikke stemmer der, for det ville vite en rundetid på 37,9, det. Ja. Så det er Da glemmer vi hele den rundetiden, og så konsentrerer vi oss om det neste. Ja. Det er fem runder igjen nå, og stadig Geir foran, men altså Kempkes hadde tatt fire tiendeler innpå på den runden og nærmer seg på nytt. 10.33,8. Ja. Og rundetid 35,3 står det på skjermen. Det betyr at han gikk fra Kempkes igjen med to tiendeler på den runden. Når vi kommer til mål nå, så er det fire runder igjen. Ja, du ser det er bare tull, ja. Ja, det er bare tull. Ja. Det er jo meget beklagelig at vi... Ålreit, da går vi løs på våre egne klokker her. Her tikker og går i alle bauer og kanter. Og vi skal holde oss til Geirs passeringstider på min klokke nå. Der passerer vi på 12.16,1 på Geir Karlstad. 12.16,1. Det er 1,1 etter skjema til 14.35. Ja, det er godt å vite at det ikke gikk sur for Geir i hvert fall her, selv om det gikk sur for teknikkklokkene. Det er altså 20,4 foran Spielmann. Ja, det holder i massevis foreløpig til en plass foran Flame i sammendraget. Og når Geir kommer til mål nå, så er det tre runder igjen, og Jorseth og jeg er på høyden, og det er Geir også, men Kempkes nærmer seg bakfra, passerer igjen der på 12.50,7. Det er 34,6 i rundetid. Det er sju tiendeler etter skjema til 14.35. Og det er nøyaktig 20 sekunder foran Spielmann. Og Kempkes kjemper et forgjeves kamp for å holde følge med Geir Karlstad. Det begynner ikke å bli så stor avstand ennå at Kempkes har noen grunn til å frykte for sin plass i sammendraget. Den er trygg nok. 14.38 har han å gå på til Geir Karlstad, og han holder pent følge, kanskje vel så det, tar kanskje litt innpå også. Geir passerer på 13.25,1. Og har 34,4 i rundetid. Han tapte fire tiendeler, men ligger 19,6 foran, og han ligger ett tiendel etter et skjema til 14.35. Og han kan godt komme inn på 14.42, i nærheten av 14.42 blank, og likevel gå opp og ligge på annenplass sammenlagt etter Kempkes, men foran Flame, før Fisser kommer i siste par. Og så gir Geir på, det ringer nå, han har ikke falt sammen på slutten som man kanskje hadde fryktet, passerer på 15.59,2.
Det er 34,1 i rundetid, og det er 8 tiendeler foran skjema til 14.35. Ja, jeg sa selvfølgelig 13, det vil si jeg sa ikke det, men det skjønte alle at det var. Ja. Og så skal vi følge Geir Karlstad i mål, kommer inn på dagens beste 10 000 meter tid til nå, slår Kempkers i samløp, men ikke nok til at han går forbi ham. Men som sagt, han tar plassen fra Kempkers, den Kempkers hadde i Europamesterskapet. 14.30, Geir går inn og er best i sammendraget der, og så kommer Kempkers inn og er best i sammendraget der. Geir ned på andre plass, men han er på første plass på 10 000 meter med 14.33,6 uoffisielt på min klokke. Det var et stort løp av Geir Karlstad. Vi prøver å plukke opp de offisielle tidene, og Geir jubler til publikum. Han har gjort det han skal gjøre. Han har gått inn blant en av de tre som høyst sannsynligvis kommer til å stå på seiersballen sammenlagt i dag. Han har slått Erik Fleim, fjorårets verdensmester i sammendraget. Nok en gang må han finne seg å bli slått av de to nederlenderne sammenlagt. Men Geir har nærmet seg dem på 10 000 meter. De offisielle tidene. Geir Karlstad, 14.33,72. 14.33,72. Og Gerhard Kempkers, 14.37,69. Og Kempkers til topp sammenlagt. Geir på andre plass. Fleim på tredje plass i øyeblikket. Sånn skal det være, Geir Karlstad. Og så vet ikke jeg hva som skjer i skiskyting, men... Så kan man jo også da rett og slett trekke 16,65 fra der, og så finne ut hva Eminger helst ikke skal gå på da. Skal vi si litt grann om disse to løperne, så må det være at Eminger også, som jeg tidligere også har sagt, har en personrekord på 14.21,42. Jevnt god langdistanse og allround-løper gjennom mange mesterskap nå. 39,8 åpner han på, og det er jo litt i langsomste laget da, sammenlignet med Geir. Ja, det er jo faktisk 2,3 sekunder etter 400 meter. Ja, han har kanskje ikke de samme ambisjoner som Geir hadde ut her. Vi får noen følge av nøye. Eminger er altså da den farlige av disse to. Sato har jo så mye å ta igjen på Koss at det vel ikke blir aktuelt. Vi skal nå se etter hvert som farta blir satt opp her. Eminger først på 1.15,8. 36 blank i rundetid. Og ja, det svakeste skjema vi har i dag, det er jo tredje par da, hvor Ratke gikk mot Garayev, og hvor vinnertiden til Ratke i parret var 15.23,49. Men der lå Sato Eminger 1,3 etter. Ja, når vi kommer mot slutten her, så har vi også rundetidene til Johan Olav Koss, så vi kan jo sammenligne direkte med dem hvis det skulle være relevant fortsatt. 1.51,9 på Eminger. 36,1 i rundetid og 1,4 etter Ratke. Det kan være ganske artig å nevne, hvis ikke du har gjort det, at tiden til Erik Fleim, 15.05,58, det var 1/100 etter hans personlige rekord. Ja, det stemmer sånn det. Han gikk altså et løp opp mot sitt beste. Det vil si det gjorde han altså ikke. For hvis du ser litt på de to første siffrene, så står det 14.05,57 på Erik Fleim. Men vi passerer her på 2.27,3. 35,4 i rundetid, og da bare 4/10 etter Ratke. Sånn jeg har notert det i hvert fall, så har Erik Fleim på 14.05. Men vi kan jo gjøre det like morsomt, det var, for det var temmelig nøyaktig 1 minutt etter. 1 minutt og 1/100 etter. Ja, sånn er det når han finner gode poenger. Ja, ja, ja. Da er de gjerne. Som man skjønner, så er jo stemningen ganske høy her på banen i øyeblikket. Eminger passerer på 3.02,4. Og har da, ja, 35,1. Det blir bedre og bedre for hver runde. Det nå ligger han 8/10 foran Ratke. Det er ikke så bra, det skjønner du. Fordi hvis han går på 15.13,48, 15.13,48, da passerer han Johan Olav Koss. Så han må altså ligge, la oss si, 10 sekunder da. Hvis han ligger akkurat 10 sekunder foran Ratke, så slår han Johan Olav Koss i sammendraget. For å gjøre noe med det, Jorseth. Her passerer han
3.38,1. 35,7 i rundetid. Da tror jeg vi skal finne et annet sammenligningsgrunnlag, for der ligger han ett tiendel etter Siegel, som sluttet på 15.01,09. Ja. Og som altså ligger på fjerde plass i øyeblikket på distansen. Ser ut som Eminger har litt vanskeligheter med å rive seg løs fra Sato. Skiller praktisk talt 27 sekunder i beste tid på de to. Men Sato henger med 4.13,7. 35,6 i rundetid. Og stadig ett tiendel etter Siegel. Det er litt for tidlig i løpet ennå å si hvor Eminger kommer til å havne. Det er veldig sannsynlig etter dette løpsopplegget, hvis du er enig med meg. Nå varierer du mellom to skjemaer som du skiller ca. 20 sekunder på. Mye sannsynlig at de kommer til å ligge midt imellom et sted. 4.49,2. Og 35,5 i rundetid. Da er han 6 tiendeler foran Siegel. Vi skal altså helst ikke ha ham inn foran 15.13,48 da. For da går han forbi Johan Olav Koss i samme draget. Johan Olav Koss som stadig ligger på en sjetteplass. Vi ser at Katsuhiro Sato stadig er oppe og hilser på Eminger. De ligger henholdsvis på 10. plass, og Sato på 13. i samme draget. Så har Eminger svart litt. 5.24,8. Og 35,6 i rundetid. Og da er han 1,1 foran Siegel. Som altså sluttet på 15.01,05. Og som ligger på 4. plass på distansen. Så med jevne 36 runder så vil han komme inn på nøyaktig 15 minutter. Da avanserte han ganske pent på resultatlisten fra 10. plass og opp til en foreløpig 6. hvertfall. Sato henger på 6.007, sier vi, og det er Eminger i tet. Og det er 35,9, og der tok han et nytt halvsekund fra Siegel og ligger 1,6 foran. I øyeblikket, mens det nå nærmer seg 14 runder igjen, så foregår det en kamp her ute om overtaket i paret, som er taktisk ganske interessant. Vi har den situasjonen vi ofte har når to jevne løpere møtes på lengre distanser, at den som kommer fra indre bane så vidt leder. Her skjer det. Eminger foran 6.36,5. Og 35,8 i rundetid. Ja, dette går bra det. Nå er han 2,5 sekund foran Siegel. Vi sier det går vel ikke bra sett med norske øyne, men det går jo veldig bra med østerriske øyne. Og så har også det skjedd at Sato nå har skjønt at han må skru opp tempo noe. Han har prøvd å kjempe seg innpå på vekslingssiden, har ikke helt greid det, men har heller ikke tapt noe mer enn han lå etter i sted. Og stadig Eminger i tet da, 7.12,5. Og da er han nøyaktig 3 sekunder foran Siegel. Og nå er altså Sato i støtet, har størst fart, og vet at Eminger bak ham begynner å prøve å spise opp forsprang igjen, og derfor kjører Sato på med en arm løs ved inngangen til svingen, setter opp farta gjennom yttersving, hører at Eminger kommer, anstrenger seg til det ytterste for å holde seg på høyden, og har greid det. Men Eminger i tet igjen. Interessant samløp dette her nå. 12 runder igjen, det har nettopp passert 5000 meter altså. Og Eminger foran så vidt det er, 7.48 blank. Og 35,5 i rundetid. Der tok det et helt sekund fra Siegel og ligger 4 sekunder foran. Og så kjører Sato med begge hendene på ryggen igjen. Tror han kan tillate seg å ta det bitte grann roligere nå, men Eminger er oppmerksom på faren og kjører yttersving. Og så får ikke Sato noe forsprang likevel. Litt grann foran, men fremdeles et jevnt fint løp mellom disse to. Sato litt foran nå. 8.24,2. Det er 36,2 i parets rundetid, og det er 4,1 foran Siegel.
Det er ingen tvil om at de går mot en sluttid her som vil medføre at Emminger passerer Johan Olav Koss. Sigel lå på, ligger på fjerde plass på distansen. Spielmann er jo foran. Det kunne være grunn til å sammenligne med ham, men det skjemaet er jo så ujevnt at vi holder oss foreløpig til Og så er Emminger foran igjen, 9.008. Det blir altså 36.6 i parets rundetid, og det er 3,9 foran Sigel. Så lenge vi opererer med håndholdte klokker og skjema som vi fyller ut med skjønnskrift her, så er vi nødt til å bare ta en passeringstid, og det er på bestemannen i paret hver gang. Og når løperne da veksler om å lede, så vil våre rundetider ikke stemme med de som kommer på skjermen. Emminger først, og da skal rundetiden stemme, 9.37.4. Ja, og da er det 36,6 i rundetid, og nå begynner de å tape seg vis-à-vis Sigel. Nå var forspranget bare 3,2 sekunder. 800 igjen når de kommer til mål. Og Sato ser meget intens ut der borte i yttersving. Og denne gangen kommer han til å lede fra yttre, kan det se ut som. Nei, nei, stemte ikke. Emminger hadde større fart ut. Og så går Sato med kjappere takt. Temmelig likt igjen. Sato så vidt foran. 10.13.5. Og 36,1, det var samme rundetid som Sigel hadde her, slik at differansen er uendret, 3,2 sekunder. 15.01.09 hadde altså italienske Sigel da, som har gjort et bra mesterskap. Han presset rundetidene ned i aller siste fase av løpet, så det kan bli hardt å holde disse 3,2 sekundene. Nå kjemper jo disse to helt side om side, veksler om ledelsen, ser det som Emminger har et lite overtak nå, 10.49.5. Og det er 36 blank i rundetid, det samme hadde Sigel, differansen uforandret, 3,2. Og nå er det på tide å begynne å avgjøre dette løpet for en av dem, 6 runder igjen, skal vi se, ser det som Emminger har satt inn et støt på vei mot indre nå. Gjøre med en arm løs, men Sato er våken i yttre. Han har satt opp farten ved inngangen til svingen og blir ikke liggende så forskrekkelig langt etter. Emminger i indre i grønn drakt leder stadig. 6 runder igjen og passering 11.25.3. Og 35,8 i rundetid. Der tok de 4 tiendeler igjen, og nå ligger de da 3,6 foran Sigel. Hva gjør du nå, Sato? I ferd med å komme på etterskudd etter den grønne mannen, som hadde sikker ledelse ved inngangen til svingen, til ytre, og som nå kommer til å lede klart ved utgangen av ytre. Klart i den forstand at det dreier seg om mer enn en halv meter. Det har jo ikke vært store differansen på disse to de siste rundene. 5 runder igjen altså, passering på 12.008. Og 35,5 i rundetid. Ja, et tidel hurtigere enn Sigel på denne runden, ligger nå 3,7 foran. Så kjører Emminger voldsomt på vekslingssiden nå. Satte han virkelig inn et støt og går inn i svingen likt med Sato. Og da hjelper det ikke at den lille japaneren også prøvde å forsere fram mot ytre. For Emminger gikk mye fortere. Skulle ikke forundre meg om rundetiden kommer kraftig ned nå. Og passering på 12.36.1. 35,3, og det var 4,4 foran Sigel. Jeg sa at Sigel presset rundetidene ned mot slutten, men det gjør jo også Emminger i aller høyeste grad. Ja, nå var det altså faktisk Sato som falt litt av da, og nå prøver han fortvilet å ta igjen det tapte. Men det ser ut som han ikke har kapasitet til det, for Emminger leder med nesten 10 meter ut på oppløpet nå, og kommer til enten å krysse foran japaneren eller like hølende på ham. 3 runder igjen, og passering 13.11.7. Og 35,6 tapte 1 tiendel til Sigel og ligger 4,3 foran. Og Emminger krysser godt foran Sato, som nå har sin siste sjanse til å utligne farta og ta opp kampen. Men det kan se ut som slaget har stått når det gjelder oppgjøret om parseieren. Og det kan også bety et ganske solid hakk
opp på lista på 10.000 meter. 200 igjen, og Reminger kommer til mål nå, og plutselig Sato ute av bildet med 40 meters differanse. 13.47.3. 35,6 i rundetid, tappte 3/10 og ligger altså nøyaktig 4 sekunder foran italieneren Siegel, som sluttet på 15.01.09. Og det betyr temmelig sikkert at Christian Eminger kommer til å vandre inn på en fjerdeplass på 10.000 meter og overta sjetteplassen til Johan Olav Koss i sammendraget. Jeg skulle ikke forundre om han også avanserer opp til en femteplass, men det får vi se nærmere på. Små differanser der, og Eminger passerer siste gang. Sato har ikke helt gitt seg, men er blitt etter. 14.23.4. 36.1, tappte 8/10 til Siegel, men ligger altså 3,2 foran. Og da har vi nest siste par i mål om et aldri så lite øyeblikk. Ingen av dem kan altså true Geir Karlstad, hverken i sammendraget, der Geir ligger på en annen plass i øyeblikket, eller true hans ledelse på 10.000 meter. Men de har gjennomført hver sin pene 10.000 meter. Christian Eminger fra Østerrike, som er inne på 14.59 blank. 14.59 blank, noterer vi. Og 15.02.07 på Sato. Det var altså så vidt at han ikke gikk foran Roberto Siegel, han også. Og Eminger poengsum 169-114, Sato 171-271, inn på sjette og ellevte plass, som man ser. Og Eminger overtok altså da Johan Olav Koss sjetteplass. Koss er nede på en sjuende plass nå, og så kommer det siste paret til å avgjøre hvor mange plasser ned han kommer til å falle, Johan Olav Koss. En plass ned helt sikkert, for her er det altså europamesteren og mannen som leder dette verdensmesterskapet klart, Leo Fischer, som gjør seg parat til start. Og når det gjelder Bart Feldkamp, så må han slå Johan Olav Koss med 36,27 sekunder for å gå forbi. Fischer kan altså da ta det relativt rolig på denne 10.000 meteren hvis han bare tenker på sammendraget. Men han er vel konkurransemannen, han som alle de andre ut på her, og vil gjerne vinne denne 10.000 meteren også. Fischer i indre bane. Skuddespill. Og de går av gårde. Ja. Skal det bli en fight mellom Fischer da og Geir Karlstads rundetider? Rent psykologisk sett så er vel Geir Karlstad den som stilte til start på 10.000 meter med hardeste motiveringen. Jeg vet ikke hvilke problemer Fischer eventuelt har med å motivere seg, men han ble altså slått av denne Bart Feldkamp i det nederlandske mesterskapet i samløp på 5.000 meter. Så det kan vel hende at Fischer aldri så gjerne vil markere seg. Passerer temmelig likt på 37,6. Som er 1/10 svakere enn åpningen til Karlstad. Vi får jo snart se da hvor de legger seg i forhold til Geir. Og kan ikke du repetere litt Geir Karlstads rundetider utover der, så vi har litt peiling på rytmen i det hele? Ja, han startet altså med 37,5. Gikk ned i 34,7. Opp til 35,3. Ned i 34,4. 34,3. 34,9, så et lite hakk opp til 35,3. Og så passeres det her på 1.11.2, og det er 33,6 i rundetid, og det er passering 1 sekund foran Geir Karlstad. Ja. Ja, ja. Det betyr akkurat det vi trodde, det at Fischer og Feldkamp gjerne vil føler Geir Karlstad nærmere på tennene. Men det er altså Fischer som har tatt ledelsen temmelig klart foran sin unge landsmann. 20 meter er det blitt. Fischer leder med 1.46,1 i passeringstid. Og har 34,9 i rundetid og 1,4 foran Geir Karlstad. Jeg snakket om
denne differansen feltkamp og von Koss, eller von Koss, Johan Olav Koss. Von Koss, han drev perfekting han. 14.53.86. 14.53.86 må feltkamp innpå for å slå Koss i samme draget og gå inn på 7. plass fra en 12. hvor han er nå. Fischer 2.21.7. 35.6 i rundetid, og da er han 0,2 bare foran Karlstad. Og Geir kjørte altså for så vidt hardere og hardere utover. Det var bare en litt grann svagt på slutten der, et par runder vel. Ja, det var en merkelig rundetid å gå ned i 33.6 i andre runden fra Fischer. Det var jo de fire siste rundene var jo på 34-tallet, og så var det 35 blank foran der, så det var hard kost på slutten av løpet. Fischer på 2.56.1, litt ujevnt altså, men flaggene henger rett ned, så det har ikke noe med det å gjøre. Nei, nå var han nede i 34.4 igjen, men ligger da bare 0,1 foran Geir. Som vi ser både på rundetidene og som vi kan se på banen, så kommer feltkamp glidende han. Han hadde en kolossal, utrolig vanvittig åpning på 5000 meter i går, hvor han lå til en sluttid 5 sekunder bedre enn Fischer i en periode. Men det straffet seg selvsagt på slutten. Her går han mye mer veloverveiet. 3.30,7 på Fischer. Ja, det er 34,6 i rundetid. Det tok 0,3 til fra Geir der, og ligger 0,4 foran. Fischer har en personrekord på 13.58,47. Feltkamp 14.18,41. Det er, som jeg sa tidligere, veldig bra det. En ung og relativt urutinert løper. Det er moro å ha sånne folk på laget. Vi kan jo si at vi taler av egen erfaring, for vi har jo vår Johan Olav Koss. Fischer 4.05,7. 35 blank i rundetid. Tok 0,3, ligger 0,7 foran Karlstad. Men nå går Geir ned i 2.34 runder, altså 34.8 og 34.7. Han var alldeles ukjent feltkamp da han dukket opp i det nederlandske mesterskapet. Han kom nærmest ingensteds fra, og tro til. Og jeg må si at foreløpig er jeg veldig imponert over måten han legger opp dette løpet på. 4.48 på Fischer. Det er 35,1. Der tapte han 0,3, men han ligger 0,4 foran. Vi ser veltkamp følger altså da Fischer nærmest som en skygge. Det har ikke variert mer enn 0,2 på rundetiden. Noen ganger er han litt raskere, andre ganger litt langsommere. Og han har, om han har beregnet det eller om det er flaks, det vet jeg ikke. Men han har kommet ut på vekslingssiden annen hver gang, helt opp i ryggen på Fischer fra indre bane. Har aldri gitt ham et 0,1 sekund pes, bare har tatt pes selv. 5.15,7. 34,9 i rundetid. Tapte 0,2 til Karlstad, men ligger 0,2 foran. Her kommer han litt grann mer på etterskudd, men har muligheten til å justere farten altså. Det er Fischer som leder, og feltkamp bare noen få meter etter på vekslingssiden. Og så er det 15 meters differanse på indre og ytre sving da. Så det blir jo bortimot et par 20 meter innen vi kommer ut på oppløpssiden. Og nå når jeg har nettopp skrytt så fælt av feltkamp, så får han vise seg skrytet verdig da, og henger seg på nå. 5.51 blank. 35,3 i rundetid. Det samme hadde Geir på denne runden. Og differansen er altså 0,2 i Leo Fischers favør. Og nå kan det se ut som Fischer blir for sterk. Feltkamp greide ikke følge opp intensjonene på denne runden. Og nå er han for langt etter til å få noe kontakt, også fra indre bane mot ytre. Vi skal begynne å ta passeringstidene på feltkamp litt senere, når det begynner å nærme seg slutten. Her kommer Fischer på 3.26.2. På 35,2 i rundetid, der han 0,6 foran Karlstad. Ser ut som han har løpet under kontroll. Vi skal altså følge senere tilbake til feltkamp og se hvordan han ligger an i forhold til et skjema på 14.53.86. Men det betyr at vi kan jo sammenligne med Mikael Spielmann når vi kommer så langt, som har 14.52.12 for
14.53.86, det er altså grensen han har å gå etter for å gå forbi Koss i sammendraget. 7.01.3, stadig jevnt kjør fra Fisser. Ja, 35.1 i rundetid, tappte ett tiendel til Geir der, og ligger halv sekund foran. Og Karlstad har også to runder til på 35-tallet, men så begynner han å kjøre litt sterkere. Ja, og så får han en liten svakhetsperiode med 3 35-runder og en på 35-6, før han går ned på 34-tallet igjen. Så kommer Fisser, i det sola sender sine siste stråler innover Valle Hovin, 7.36,3. Og 35 blank i rundetid, tar to tiendeler fra Karlstad og ligger 7 tiendeler foran. Og på neste runde har Geir 35-3. Feltkamp er blitt lengre og lengre etter. Har altså ikke noe mer å stille opp mot Fischer med. Og når han passerer nå, så er det vel såpass stor differanse at vi rekker å ta passeringstid også på han og sammenligne med Spielmann. Så kommer Fischer igjen. 8.11.2. Og 34,9. Det var 4 tiendeler raskere enn Karlstad på denne runden, og dermed differansen 1,1 sekund. Og 8.18.3, hvordan er det i forhold til Spielmann? 8.18.3, det er 11,5 sekund foran. Så begynte Spielmann å kjøre sterkere på slutten der, så det er jo et litt vanskelig skjema. Meget vanskelig skjema. Det er jo så sterkt på slutten fra Spielmanns side. Ja, faktisk bedre å regne differanse mellom disse to løperne. Fischer igjen, 8.46.1, vet sikkert at det var et sterkt, en sterk periode i Geirs løp dette. Ja, han tappte 2 tiendeler til Karlstad nå, og ligger da 9 tiendeler foran. Så kommer Geir igjen med en 34 blank runde, for sikkerhetsskyld. Det skal jo bli artig å se på. Ja, Fischer virker ikke det minste berørt av løpet. Han har altså holdt jevne tider. Vet selvfølgelig alldeles utmerket godt hvor Geir har hatt sine svakheter. Men man løper liksom ikke mot en mann runde for runde her. 9.21 blank. Det er nøyaktig samme tid som Karlstad. Tappte altså de 9 tiendeler på denne runden. Så kommer Geir med en 34-4 runde før han igjen må ta en tur opp på 35-tallet. Og spørs det hvor lenge Fischer greier å holde seg på 34 da. Han er jo en skumling. Han har jo greid å gå rundetidene sine ned mot slutten, vanligvis han også. Veltkamp er nå ca. 120 meter etter. Og Fischer passerer igjen på 9.56.1. Har 35.1 i rundetid og taper 7 tiendeler til Karlstad. Lå altså likt forrige gang og ligger da 7 tiendeler etter nå. Så kommer Geir med en 35 blank runde. Det er i de neste 4 rundene nå Fischer må prøve å skaffe seg ledelse til Geir Karlstad. For nå går altså Geir forholdsvis svagt. Det betyr han er på 35-tallet. Han kommer ikke opp på 35-tallet resten av løpet. Meget avgjørende fase i løpet. Fischer ser ikke ut til å la seg affisere av noe, men han tapper tid. 10.31.3. 35.2, tappte 2 nye tiendeler og ligger altså 9 tiendeler etter. Og Veltkamp passerer på 10.43.2. Ja, skal vi se, det er altså 8,3 foran Spielmann. Ja, og forløpig så peiler han seg inn på en sluttid som vil gi ham plassen foran Johan Olav Koss i samme drage. Men nå gjelder det da i første rekke tvekampen her mellom Fischer og Karlstad. 11.06.2. Det gir 34.9, tok inn på 1 tiendel og ligger 8 tiendeler foran. Men nå kan han ta i et... ligger 8 tiendel etter. Ja, men nå kan han ta i et eneste jafs det forspranget hvis han går en runde på 34.8 nå, for her har Geir 35,6 i rundetid. Hvor blir da feltkamp? Ja, han er snart 200 meter etter. Det betyr at han begynner å nærme seg en tid i overkant av 14.50. Fischer på 11.41.3. 35.1, tok et halvsekund inn og ligger altså bare 3 tiendeler etter.
Men så da, Fisser, nå må du begynne å kjøre. Nå har Geir 35 blank, 34-6, 34-4, 34-1, og har en siste runde på 34-5. Så ingen spesielt spurtrunde fra Geir, men det behøver det heller ikke være. Fisser forstår alvoret nå. Når han kommer til mål, er det fire runder igjen, og han gir oss et aldri så lite håp nå om å få se Geir øverst på seiersballen før mesterskapet er over. Ja da, 12-16,5. 35-2, tappte to tiendeler til, og ligger da fire tiendeler etter. Så kommer Geirs runde, 34-6. Nå kommer sluttkjøret til Geir Karlstad. En Geir Karlstad på sitt beste. Dette vet Fisser, og Fisser kjører på i indre. Det spørs om han ikke har anstrengt seg så kraftig nå hele denne 10.000 meteren igjennom for å holde seg jevnt med Geir, at han ikke har noe igjen på slutten. Han er ikke så voldsomt inspirert til å gå denne 10.000 meteren selvfølgelig. Han er jo allerede mester, og 12.51,7 blir det, og han taper. 35-2 i rundetid, tapte 6 tiendeler, og ligger nøyaktig sekundet etter. Og det er 200 igjen når det kommer til mål nå, og Geir Karlstad har en rundetid her på 34-4, så har han en til på 34-1, og enda en på 34-5. Og så skal vi da se hva Leo Fisser, verdensmesteren, for det er verdensmesteren som går her, kan gjøre mot vår store langdistanseløper i kampen om distanseseieren. Det er en halv seier det med Geir Karlstad på toppen. Og 13-26,8. 35,1, tapte 7 tiendeler og ligger 1,7 etter. Og da tror jeg at vi kan forberede oss på at Geir Karlstad kommer til å stå på toppen av seiersballen endelig i et internasjonalt mesterskap. Det er lenge, lenge siden sist det, og selv om det bare er en distanseseier, så er det en viktig distanseseier. Det skal ringe for Leo Fisser nå, og han greier ikke få parten fram til siste passering, og passerer siste gang der på 14.02,1. Og har 35,3 i rundetid, taper 1,2 på denne runden, og ligger 2,9 etter. Og selv om Leo Fisser altså nå lar seg slå av Geir Karlstad på 10.000 meter, så gjør han lurt i å ikke foreta noe sprell. For det er i første rekke verdensmesterskapet han er ute etter. Og det er en alldeles suveren verdensmester som går mot mål nå. Leo Fisser, verdens nye skøytekonge, har vunnet både Europamesterskapet i år, og der er han også årets verdensmester. 14.36,93 holder riktig nok bare til en annen plass på 10.000 meter, men det teller jo aldeles ikke i denne sammenhengen. Det er verdens beste skøyteløper som løfter armene og tar imot hyllelsen fra et godt besatt Valle Hovin. Og i mål 14.58,18 på feltkamp, som ikke greide å passere Johan Olav Koss i sammendraget. Jaha, det har vært et verdensmesterskap etter vår smak. Her har favoritten gått inn og vunnet, og nordmennene har gjort atskillig bedre enn det vi kunne ventet på forhånd. Og Fissers poengsum er 165-698. Og det er altså World Champion 1989 som det står der. Ingen tvil om det. Og så kommer veltkamp glidende og gratulerer. Det blir en mann vi skal regne med i fremtiden. Vi har sett unge talenter springe ut i full blomst her i dette mesterskapet. Det er jo nok å nevne Bart Veltkamp. Vi kan nevne den nye østtyskeren Michael Spielmann. Og vi skal alldeles ikke i denne sammenheng glemme vår unge nye mann, 20-årige Johan Olav Koss. Ja, da er altså dagens 10.000 meter i verdensmesterskapet for 1989 vunnet av Geir Karlstad med 14.33,72. Og det er altså fjerde gang Geir vinner 10.000 meter i VM. Og på annen plass på distansen, Leo Fisser i Nederland, 14.36,93. Det ser vi her. Og på tredje plass, Kemkers, Nederland, 14.37,69. Så følger da Spielmann, Feldkamp, Eminger, Siegel, Sato, Flame og Jeklic. Og
På nest siste plass på distansen finner vi Johan Olav Koss med 15.30,3. Men ikke la plasseringen forvirre, for Johan Olav Koss har løpt sin beste 10 000 meter til dags dato, selv om han ikke satte personlig rekord. Den har han satt under langt bedre forhold. Og så var det sammenlagt da. Og nummer 1 og verdensmester, Leo Fischer Nederland, 165,698. 2, Gerard Kempkers Nederland, 167,101. Og nummer 3, Geir Karlstad Norge, 167,622. Så følger Erik Flame fra USA på 4. plass, Spielmann DDR på 5., Ayanagi Japan på 6., Eminger Østerrike på 7., og Johan Olav Koss Norge på 8. plass. Vi skal ta med oss seiersseremonien. Dette har altså vært et reservestevne for hva man trodde skulle bli et stort avskjed med Bislett. Dessverre vil ikke værgudene det slik, men vi skal allikevel ikke være lei oss. Dette er på mange måter Valle Hovins gjennombrudd som skøytebane. Vi som er riktig gamle, vi husker jo at det å holde et internasjonalt mesterskap på Bislett, det var jo nærmest helligbrøde i gamle dager. Det var jo Frogner stadion som hadde opsjon på disse mesterskapene. Og det var jo nærmest antydning til boykottaksjoner fra de aktive da det første mesterskapet ble arrangert på Bislett i 1925 med Claes Thunberg som mester. Og det gikk altså da helt til 1947 før Bislett fikk et nytt mesterskap. Kanskje Valle Hovin på en måte kommer til å overta Bislets gamle rolle, men vi får nå inderlig håpe da at vi får en innendørs kunstrossenbane i Oslo om ikke alt for lenge. Og med hilsen til Lillehammer, hvis man ikke der ennå har forstått at i 1994 så finnes det ingen unnskyldning for ikke å ha en innendørs kunstrossenbane til hurtigløp, så kan man like gjerne overlate olympiske leker til Østersund med det samme. For det vi trenger nå, det er olympisk skøyteløp på innendørsbane, og den innendørsbanen, den trenger vi snarest hvis vi skal ta vare på de talentene som nå er i ferd med å dukke opp igjen i norsk skøytesport, og ta vare på den fremgangen som vi absolutt har markert på Valle Hovin i disse to dagene. Først premieutdeling på 10 000 meter. Og så kåring av årets verdensmester Leo Fischer. Årets europamester, årets verdensmester er den samme. Og Leo Fischer ville vært en klar favoritt også til 3 gullmedaljer hvis olympiske leker hadde gått i land. Vi er altså da lykkelige over at Geir Karlstad er på vei tilbake til god gammel form. Dette har vært en meget sunn utvikling i dette mesterskapet for hans vedkommende. Og Johan Olav Koss har også da dukket opp meget beleilig og fullført et fremragende mesterskap. Han er jo hurtigere enn Geir på 500 meter, og vi så jo også i dag at han er hurtigere på 1500 meter, selv om Geir får det til å klaffe. Og når han er nesten like hurtig på 5000 meter, så er det ikke lenge før vi har 2 mann som kan være med å kjempe om en plass på pallen sammenlagt. Leo Fischer var med i verdensmesterskapet første gang i 1986, og ble nummer 8. Så rykket han frem til 4. plass i 87, til 2. plass i 88, og altså til 1. plass i år. I europamesterskapet var han ikke med før i 1987, da ble han nummer 5. Der ble han også nummer 2 i 88 og nummer 1 i 89. Og ellers så er hans karriere preget av sølvmedalje på 5000 meter og bronsemedalje på 10000 meter i de olympiske leker i 1988. Så kan vi føye til at han er 23 år, født 13. januar 1966. Hvor da? Jeg går ut fra at det er i Nederland, men på hvilken klinikk, det vet jeg ikke. Nei, men Nederland er jo så meget, og det er jo kanskje enda hardere distriktskniving der, når man tenker på hver sin side av den store sjøen, Friesland og Holland. Jeg vet faktisk ikke hvor fra i Holland han kommer. Nei, svært mye som tyder på at han er frislender, jeg mener å huske det.
Det betyr jo egentlig ikke så veldig mye for oss, for vi har ikke helt forstått den fighten. Men den er jo fra gammelt av, og den er ikke alltid like vennlig som motsetningen øst, vest, nord, syd her i Norge. Vi burde kanskje lære oss det. Knut Gleditsch, vår kollega i Alpint, han er så flink til å vite akkurat hvilken dal de enkelte kommer fra. Jeg har hørt av hans svenske kollega Sven Plex Pettersson forleden dag. Han snakket om Finn Christian Jagge fra Vøyenenga, og der er lokalkunnskapen ganske god. Vi kan jo også kikke litt på Geir Karlstads prestasjoner i verdensmesterskap. Han var med første gang i 83 og ble nummer 9. Så ble han nummer 11 i 84, nummer 7 i 85, nummer 9 i 86 og nummer 11 i 87. Og så startet han jo da ikke i Alma Ata i fjor, av nok så forståelige grunner. Men Geir har jo også 6 plasseringer i Europamesterskapene. Så dette blir jo da hans 12. ærespris i et internasjonalt firedistansers mesterskap. Ja, jeg kan jo da fortelle hva vi egentlig burde ha visst for lenge siden. Det er at Fischer, han er slett ikke fra Friesland, han er fra Maastricht i Syd-Holland. Og der har jeg fremragende kilder, for det er nemlig Hein Ferger som fortalte meg det akkurat nå. Vi burde vite det, uansett. Ja, vi burde. Ja. Vi skal hilse arrangørene her fra vår kollega Knut Theo Gleditsch, som sitter borte i Veil i de klippige av Bergen, Colorado-fjellenes Rocky Mountain, så snart skal starte på første omgang i slalom. Og hvis oppmannen hører meg nå, så gjelder det bare å se for satt i gang seierseremonien, for den vil vi gjerne ha med oss her. Og jeg kan love at hvis den ikke kommer nå direkte, så kommer den i hvert fall i Sportsrevyen senere i dag. Her står vi klar med kransen. Den skal ikke deles ut ennå. Først skal vi ha seierseremoni på 10 000 meter, og med all respekt for verdensministeren selv, så er vel kanskje det viktigste for oss akkurat nå, i hvert fall på direkten. Geir Karlstad, klar. Geir Karlstad fra Skedsmo. Eller nærmere bestemt, hvis man skal sette fingeren på stedet, fra Lillestrøm, hvor øst for Oslo. Der er litt grann rigging til et slikt mesterskap, fordi nå skal altså mesteren ha skøytene på seg, mens de to som står ved siden av helst ikke skal ha skøyter, for de skal nemlig løfte mesteren på gullstol etter at han har gått sin æresrunde. Og det er mye som skal klaffe nå, for den riktige nasjonalsangen skal ligges på riktig grammofonskive, og den skal spilles på riktig tidspunkt. Den skal ikke spilles under æresrunden. Den skal spilles mens vinneren står på seiersballen. Vi har ennå noen minutter til slalomen starter. Her skimter vi fra den, skal vi si, fra inngangen til svingen, høyt opp på tribunen der, utover mot Åsene i Bærum. Skimter Skaugum og toppen av Kolsås langt baki der. Og ellers så gir jo også disse bildene et godt inntrykk av stemningen, både rent væremessig og begeistringsmessig her i Oslo akkurat nå. Det kunne vel egentlig ikke gått noe særlig bedre. Masse nederlendere på tribunen. Stor begeistring. Og enda større begeistring i det Geir Karlstad går opp på toppen av seiersballen og tar imot gullmedaljen for sin seier på 10 000 meter. Det var en lang vei tilbake til Geir, fra fallet i Calgary i fjor, hvor han beviste hvordan en stor idrettsmann skal oppføre seg. Etterpå var han
møtte til intervju som avtalt og svarte på spørsmål med gråten i halsen. Og så tok han tenkepause og kom tilbake. Og det er litt av en seier det å stå på toppen av seiersballen nå på 10 000 meter foran Leo Fisser. På tredjeplass Gerhard Kempkers. Det er de samme tre som stod på seiersballen i de lange løpene i Europamesterskapet. Og så skal vi også da gjøre oss klar til å kåre årets verdensmester, Leo Fisser. Men det tror jeg vi skal la skje i Sportsrevyen i kveld. Og mens begeistringen ennå på høyden og Geir Karlstad på toppen, så sier vi takk for oss herfra og setter til studio. Sport. Jan Egil Storholt, Magne Thomassen, Per Ivar Mo og Knut Johansen var til freds. For Johan Olav Koss slo til med en skikkelig 1500 meter. VM ble gjennombruddet for Johan Olav Koss. Han blir nummer to på distansen med tida 2.00.48. Også Geir Karlstad viste igjen solide takter på 1500 meter. Det gjør at Geir Karlstad er en allrounder å frykte. 2.01.80 og åttende plass. Men fortsatt er det hollenderne som har grunn til å juble mest. Europamester Leo Fisser stormet også fram på Valle Hovin. Var stiv på de siste meterne, men vinner på 2.00.06. Thomas Gustafsson minnet oss om at det går opp og ned i skøytesporten. Fjorårets store skøyteløper kom ikke med på 10 000 meter. Så langt er 89-sesongen et svart år for svensk skøytesport. Heller ikke sovjeterne henger med. Ingen sovjeter blant de ti beste i sammendraget. Dessuten, Nikolaj Guljajev måtte tåle mye piping på grunn av tidligere dopingskandale. Guljajev kom ikke med på 10 000 meter og brukte tida derfor til en sovjetisk skjarmoffensiv på tribunen. Østtyskerne derimot er på frammarsj. Unge Mikael Spielmann gikk en god 10 000 meter og ble nummer fem sammenlagt. Dette er en løper våre må kjempe mot i året som kommer. 14.51.90 etter en sterk avslutning. Johan Olav Koss lå på en fjerdeplass etter tre løp, og sto nok for en av de største overraskelsene under dette mesterskapet. Og unggutten høstet mange lovord blant ekspertene våre. Vi vet at når han får litt erfaring og begynner å kjempe blant de beste, så kommer det fort resultat også. Så det her er virkelig en styrke. De første rundene gikk greit, og Johan Olav Koss hadde ingen problemer med å følge parkkameraten Erik Flame nok så lett. Ja, er det Koss som gir deg tro på fremtiden for norsk skøytesport? Ja, blant annet. Hva synes du om han? Jeg synes han er helt fantastisk. Jeg vil bare sitere Per Ivar Mo som jeg så sammen her i stad. Så der har vi en ny storløper på 1500 meteren. Og det som er fint er at Geir går ikke helt alene lenger i teten. Så vi fra AS-klubben har stor tro på skøytesporten fremover nå, altså. Ja, jeg er kjempe for den, jeg er med spesielt 1500 da, og 5000 i år da. Ja, de tre første distansene jeg synes jeg er kjempe fornøyd med, men spesielt 1500 da, selvsagt. Da satt det liksom alt som det skulle være. Ja, du har gitt folk tro på norsk skøytesport igjen. Ja, jeg håper det. Det er mye positivt som skjer i norsk skøytesport nå, det er helt klart. Det blir artig å se hva Geir gjør nå. Ja, han er tent på å gjøre en skikkelig bra oppgave også, så det ble spennende å se. 15.30.13 ble det på Koss. Geir Karlstad er i støte, som på sitt beste, og Finn Hott er fornøyd. Nydelig, Geir! Nå går det! Han presser rundetidene ned, får ett foran skjema, og den nederlandske treneren fortviler. Men inspirasjonskilden Finn Hott gleder seg.
Vi trenger han i norsk skøytesport. Er det etter oppskriften? Ja, han går jo for å slå Fleim og Spielmann, så... Geir vinner på 14.33,72 og tar bronsemedaljen. Jeg er letta, for det er liksom moro å kan være med et sammenlagt mesterskap, ellers har jeg bare gått 5 og 10.000 der også. Jeg synes det har vært utrolig moro. Jeg må nesten takke hver enkelt som har kommet hit, for det begynner med sesongen, så spåler vi og kanskje 1000 nederlendere, ikke noe mer, så det er moro at det kunne være så mye mennesker og god stemning. Men skøyteåret er så langt nederlandsk. Leo Fischer blir verdensmester med Gerard Kemkers på sølvplass. Men Geir Karlstad er bedre enn noen gang, og Johan Olav Koss er mer enn en læregutt. I Drammen i dag, dømt til 15 års fengsel og 10 års sikring for brannstiftelse. Aktor hadde lagt ned påstand om fengsel i 17 år. Mannen er kjent skyldig og satt på 81 branner. Når det gjelder 19 av dem, ble han dømt etter mordbrannparagrafen, og mannen tok betenkningstid. Let's look at her now as she went to gold in Calgary last year. What a magnificent finish this was. Just up the road, my home country, and taking the gold medal in a world record time. 39.1, and that still stands today as we will go back now into the stadium and just see how she gets on against Seiko Hashimoto of Japan. She knows that Angela Hauk has already done 39.69. That's going to take some beating on this ice today. And a good start by Bonnie Blair. We'll expect to see a time on the left hand as she goes through there. 10.67, that's the best time so far, so an excellent start for her. Bonnie Blair then, the fastest time in the opening, now going to see if she can go on top of the leaderboard. She's come here with a vengeance. Blair now moves gently onto the inner, and now she'll come off the back bend. She's looking for a good time here that will knock off the top, the 39.69 of the East German girl. And it's going to be close, but she might well do it. It's going to be very, very close on the line. She's going to run very close to 39. 39.47. Bonnie Blair, the Olympic champion, goes top of the leaderboard. 40.13 for Hashimoto. And Hashimoto, by the way, was the winner of the 500 meters in the recent World Championships. So, with Bonnie Blair on top, we now move on to Borkowska from Poland on the right, and she has formidable opposition in Krystal Luding here, making her farewell appearance after 11 years as one of the best speed skaters in the world. Defending world champion Krystal Luding on the left of our screen here. Well, she's just seen Bonnie Blair record 39.47. She beat Bonnie Blair back in the third slot in these championships a year ago when they were in the United States. And Krystal Luding hasn't been around the rinks so much this winter. She's slowly been winding down, thinking perhaps now of perhaps a child in her first year of marriage. She's 30 years of age, but she's on a very, very good skate at the moment. She's pushed Blair very close. Now she's going to come close to 39.47 is the time to beat. She won't be far away from that as she comes up to the line now. 39.9, it's not quite good enough for Krystal Luding. She will only go third best with that behind her teammate Angela Hauk. Hauk in second place and Krystal Luding down to Hoiseth. Meters this morning. This will be followed by the 1,000 meters, by the way, and the same again tomorrow beside the overall world spin champion. Just the edge there, the little Japanese has on the first 100 meters spin. I'll switch lanes at the back here now, and the Japanese sprinter, yellow sleeves here, she moves to the outer. Japanese very good sprinter, specialist in speed skating. But it looks as though she may have to pay best to the Norwegian girl. Hoiseth here has come clear off the inside. And she's going to do quite a good time. But it's not going to put on the leaderboard. It's ticked away. 41.1 gives her 7th place. And Toda down to 13th there. 41.86. These girls have personal bests of 43 seconds for Itradal and 41 for Gotchanova. And it doesn't appear that either of those are going to challenge the top three either.
100 meters done. It is Germany. Break. And welcome back to the World Sprint Championships, the men's of 500 meters, the opening day of the two-day event. This is Jan Ekema, the Dutch favorite, and they remember just 1 year ago when he was skating to a silver medal in Calgary in this very event. We can take a look at those pictures right now. It's a proud moment for the Dutch skater, but it's fair to say he hasn't yet proved himself since he took this silver medal in Calgary. He's going to have to prove it now, because he's drawn today in the opening match against Dan Janssen, the skater, of course, who fell in the 500 metres in Calgary. There he is on the left, Dan Janssen. Many people's favourite today to win the overall title. He'll need a good start in this 500 metres. Janssen, the defending world champion, won the title last year in the United States. Let's see what his opening 100 metres is. Inside 10 seconds will do nicely. 9.71 for Dan Janssen, a tremendous start, and Jekema's got Noah with him there. Janssen skating on the outer at the moment, and he goes to the inner now, and then we'll see the sort of lead the defending world champion has got over the fastest Dutch skater in the history of Dutch ice skating. But Jekema dropping back a bit now as Janssen starts to go for home. He's going to come well inside 37 seconds, I think. This is going to be a cracking start to the meeting for the men. And the defending world champion, 36.87, and he's almost got the track record with that. A tremendous skate for Janssen, and he started off exactly as he would wish. Well, after that start, this is the second pair on the track, Andrei Barkvalov from the Soviet Union on the inside, and Guy Thibault from Canada. Barkvalov finished in the top six in the World Championships a year ago. The Russians really haven't had a great winter, not the sort of winter that they are used to, but look at these, both skaters inside 10 seconds at the opening 100 metres. 9.90 for Barkvalov, and that compares with the 9.71 of Dan Janssen. So Barkvalov coming off the bend. This is the Canadian here on the inside. Barkvalov on the left of our picture in the blue kit. Comes up to the line now. It's going to be very, very close. He did good return by the Canadian skater, but he loses it right on the line. Barkvalov gets it there. 36.92. He goes second, and Thibault is 37.01. So the good ice here in the stadium responding to the world's best skaters, and there's no better than these two, because this is the world champion, the world record holder, and the Olympic champion, Uwe Jens May, on the left. And he's up against Erik Flame, the former world champion who lost his title just a couple of weeks ago. And this is the skater the crowd are feeling can take care of all the rest. And look at that for a start. 9.68 to May in the blue, and 9.99 to the American. Well, Erik Flame, who's trying to do the long distances and the sprint distances, is still finding the sheer speed here to take on the fastest man in the world at speed skating over 500 metres. But now he comes through, May comes through on the inside there in the blue. And this is going to be a tremendous time on the line by Uwe May. May comes up to the line, 36.63, almost taking his own world record there. And Flame gets fifth place, 37.21. But what a tremendous skate there by the East German Olympic champion. Now that really has set the trend here as we move on to this one here between Tom Mutz, the rink record holder, up against Maruyama from Japan. Tom Mutz, Nick Thomas from the United States on the inside. Tom Mutz holds the rink record here at 36.55, which he did in 1987. And May has shown us today that that time could be in danger if Tom Mutz can approach his great form. American concentrating hard, driving well there. Now goes into the long, wide, sweeping bend of this magnificent stadium here. Comes off the bend. The Japanese skater coming through well on the inside, but he's not going to be a match, I don't think, for Tom Mutz. Tom Mutz just ahead here on the line. 36.93, fourth place for Tom Mutz, 37.05 for Maruyama. He gets sixth. So Nick Thomas then has not withstood the great skate by the Olympic champion. Jelizovsky from the Soviet Union, Mitani of Japan. And Igor Jelizovsky, the world champion, 1985 and 1986. He didn't compete in 87. He concentrated on Calgary in 88. Now he's back.
What can he do? My goodness me, 9.71 through the 100 meters. The Dutch crowd caught onto that one straight away, because this could be the surprise of the morning, because this looks to me as though Zielinski is now skating to a tremendous time here. He certainly put the track record in danger of the American Tomats. It was 36.55 was the track record. It looks to me as though Zielinski is going to take this. This will really disturb the leaders, because Zielinski comes home 36.52, a new track record and the top of the leaderboard. Mitani in 11th place, 37.43, but the Russian doesn't really care. Absolutely superb skating, and this confirms the overall standings at the moment. Zielinski, the former world champion, back on top. Ure May knocked down to second place. The former world champion, Janssen, down in third slot. And Bakfulov, the other Russian, in fourth. And here's Erkpo Pikkupero from Finland against Roger Strom of Norway. Strom is on the inside track in the red. Personal best for Pikkupero of 38, slightly better than Strom, and all these skaters recording personal best, 9.99, a good start then for the Norwegian. And that, oh my goodness me, he's gone after making that tremendous start inside. He's gone down. That is an absolute tragedy, and gone with it, of course, his crack at the World Sprint Championship. Pikkupero, the faster man before this skate started. I was behind in the first 100 metres, and it looked to me as though Strom was skating to a very good time indeed. But Pikkupero now completes the distance at 38.41, and that itself a good time. But what would have the Norwegian done? Roger Strom, 9.99. Here we can have a look at that again. He lost his balance completely as he was going on the bend here. And his skates go down, and he heads for the crash barriers. Well, very, very sad indeed. But there's no second chance in speed skating, and this is what the skaters are always well aware of. And this now is Sobek of East Germany on the right there against Bjorn Forslund from Sweden. Sobek, just 20 years of age, a personal best time of 37.96. So this man, a very rapid skater indeed. And he's making a good start, 9.91. 10.23 to the Swede, but that 9.91 to Andre Sobek is significant here. He's going to push for a very fast time. It could put him up amongst the front runners, and he knows it. Look at the way he's driving here. He's caught the eye of his coach, who signaled his schedule to him. But now he comes round this bend here, and plenty of drive. The Norwegian already out of it, and in fact having great difficulty, having great difficulty on that back bend to keep control. But look at the time here for Sobek, 36.96, and he knows he's done a good one. He's knocked exactly a second off his personal best time as well. Sixth place for him, and Forslund out of the hunt. Move on now to one of the few Australians that work on the indoor winter circuit, and this is Philippe Tarmingis from Australia in the green, Sergei Fukichev from the Soviet Union on the inside. And again, it's the Russian who started well, 9.89. Philippe Tarmingis, a little bit out of touch here, but he is an inside 40-second skater, improving all the time, just 21 years of age, 26 years old, Fukichev. And again, the cheers for the leading skater, because the crowd here witnessing some tremendous skating here today. Fukichev is going to be a little bit out of the top of the leaderboard here, 37.14, and that is only good enough for ninth place. The Australian back in 25th. Well, there's still one skater to come who might upset the tables. Here he is, Kita Bay from South Korea, 23 years of age, a sub 37 second skater, paired here with Bo Koenig from Sweden. Koenig on the inside there, and a good start, 9.89, that's the best time so far. Tremendous start there for Kiteba. Now, can he hold it? Because he has tremendous power over the first couple of hundred metres, and he knows it. But can he hang on? In fact, he holds the 500 metres record for the World Championships. But he's starting to slow a little bit, I think, as he strikes for the line here. It's going to be close. 36.9. He lost it just a little bit, but he'll be up there. 36.9 for fourth place. Koenig back in 22nd.
So it doesn't seem to me now as though there's going to be anybody disturbing the leaders. Perhaps Michael Hadschief, medalist in the Olympic Games, a silver and a bronze. He's in the green up against Roberto Segal from Italy. Segal, like Hadschief, has been skating the whole of the circuits here this winter, including the World Championships, which take in the longer distances, and perhaps they'll be happier over those distances. Time's a little bit slow, 10.23, 10.4, and 10.23 goes to Hadschief. Well, if it was a prize for the finest skin suit on the rink, I think he'd win it. It's a bit confusing because if you look around at the back of it when he goes round, it looks like he's got a pair of trunks on, specially designed for the colourful Austrian. And he's going to come home with a good time. It won't take him up the leaderboard, though. 37.97 for Hadschief. Good enough for only 20th place. So there is the result and something of a surprise. Igor Zelazovsky wins 36.52 on a track record time. The world champion, Olympic champion May, is in second place. And Janssen was third, the defending world champion. And that isn't a bad start. But look at Jan Jekema here, 16th place for the fastest man from the Dutch team. Be back soon. Against Aftink from Holland. Christine Aftink on the left of our picture here. She has a formidable challenger here in Bonnie Blair, of course, the world 500 metres and Olympic champion. Bonnie Blair, third last year, has come here. She's trained specifically for this event. She made a tremendous start in the 500 because she's won that one. And she always says her best skate comes on the second day of this two-day event. She couldn't have started better. And she's going clear now of the young Dutch girl. She's almost 3 seconds better over the distance on personal best times for the Dutch girl, so she won't really be anticipating a great marker from her. She's going to have to go herself. She's on the first match of the 1,000 metres, so she's got to put up the time and hope it survives the passage of the rest of the skaters. Well, she's on a time here that's going to come out around inside 1:21, and that might well do her a good time here because the track record is only 1:20.01. She's not going to be very far away from this. She's well clear now of Aftink. We're looking at the Dutch girl now, but there you can see Bonnie Blair in the red now as she comes off the banking down for the home straight finish, and she's going to be very close to the track record, which stands to Christa Rothenberger. She's now Christa Luding at 1:20.01. And she's just gone outside, 1:20.48 for Bonnie Blair and 1:22.12 for... And the wave there from all the spectators, all 12,000 of them in the stadium here. Erik Flame of the United States and Uwe May of East Germany. Well, this is a favoured distance for Erik Flame. It's not such a favoured distance for Uwe May, the world champion, a record holder rather, over 500 metres. This is Flame coming through on the inside, a man who says he likes to compete and win as often as he possibly can. But a good start, 16.69, that's in the favour of May. And 16.95, slightly down Erik Flame here. But Erik Flame might be favoured slightly as we go out onto the first full circuit of the stadium. And the crowd loving this one because the times registering now are fast. Now we've got the East German on the inside at the bell. 44.05, and that's a tremendous skate because that's now put May in front. May's gone through by a whisker on the inside. Here he is, Uwe May, the Olympic champion on the inside. All right, as we look now. And a great fight back here by the American. Look at the American coming through because he gets the finish on the inner here as he comes storming up on the bend. Watch this level out as they come off the bend now because there's nothing in this at all. Flame is coming back and May is going to have to fight for this because Erik Flame is going down. Flame has gone on the line. But the time given there puts him in first place with a 1 minute 13.62. And it puts him ahead by 0.2 seconds over the champion Uwe May. Now we can see that again here. Now actually it's the skate on the line that will be taken for the time, and I would suspect the clock has stopped on the fingertips breaking the beam of the American. This is another angle of it here as he really does stretch out for the line, but he's gone across the line. There'll be no danger in being disqualified, there's no problem in that respect, but I think his time might be amended slightly.
But even so, from that side view there, I think he'll get the best time of the two. And he'll be delighted with that, because he really does have a great rivalry with the East German. Well, we move on now to heat number two, David Cruikshank from the United States, and Nick Tomitz, also from America. Tomitz is here on the left of our picture at the moment. He also holds the track record here for the 1,000 metres at 1:13.53. He's lost his 500 today to Igor Zeliskovsky. That went out earlier with 36.52. Now, can he show better form over the longer distance? 16.93, that's a very good start. David Cruikshank isn't expected to challenge long here, and he won't really provide a good marker for Nick Tomitz, because in fact he's a couple of seconds slower at this distance. As Cruikshank drops away, Tomitz is now looking for a time that might go inside 1:14 seconds, and at the bell he's on the schedule for just that, 44.22. He is going inside 1:14. Will it be good enough here? The best time on the board so far is Eric Flame, which by the way has been amended slightly to 1:13.75, but it's still the best time recorded. And now can Tomitz take that time and go top of the leaderboard? The track record here, 1:13.53, so that's on today surely. And as Tomitz comes down the straight now, it's 1:13.91. Third place only for Nick Tomitz after all that. He goes behind his American teammate, Eric Flame. He also will go behind Ua May. Dan Janssen, American here. And if you recall, the Sad Olympics, these are now the pictures from Calgary. Young man from the United States, because you'll recall that it was the tragedy of also his sister dying during the Olympic Games. Let's hope now that the sadness of Calgary is all behind the American, Dan Janssen, as he comes to the line here with Zeliskovsky. The pair couldn't hope for a better man alongside them, because they are the two strongest men in speed skating at the moment over this sort of a distance. Zeliskovsky in the dark strip then, up against Dan Janssen, the defending world champion. Janssen then coming through. What will they do as they go through the first marker here at 200 metres? 16.95 was at the time of Eric Flame, and 6.9 was the time of Janssen. Look at this, 16.91, 16.82. A slightly more gentle start by these top two skaters, but they may gather speed as they move on. 16.91 there for the Russian skater, and there for Janssen rather. The Russian went through in 16.82. That's a tremendous skate. Zeliskovsky inspired by his gold medal, something of a surprise earlier in the 500 metres, and now he's going ahead again. So at the bell, 43.99 for the Soviet skater, 44.18, and it looks to me as though we're on a world record schedule now by Zeliskovsky. If he can hold on to this, we're going to see a sensation here in the stadium. The 500 metres winner is now going for a world record here, because Janssen is dropping out of it. And the world record, let me remind you, set 5 years ago, in fact, by Pavel Pegov in Medeo, the high-altitude track, which you wouldn't expect to see beaten here at sea level. And it's going to be close. 12.58, 1:12.58. It's exactly the same. He's equaled the world record, and that is absolutely tremendous. That surely is worth a lot more here at sea level than Pavel Pegov's time was done in Medeo at high altitude. A great skate, and surely now we're looking at the man who's done the double today. We'll find out as we move on, because this is now heat number six, with Andrei Barkvalov on the left of our picture there from the Soviet Union. He's up against Hozumi Maruyama from Japan. Well, Barkvalov is a very, very useful skater indeed. He was highly placed in the sprint championships a year ago, outside of the medals though. And the crowd here still humming at that sensational skate by the Russian skater Zeliskovsky. 16.98, and that's Barkvalov. But that's about a tenth of a second away from the time set by his teammate, so it's going to be a good finish here if he can hang on. Soviet skater on the inside, so he's going to come out of the bend here, still holding on to his lead. As he gets the bell, he goes through there, and he's 44.18, so he's slightly down now, but he's still going to skate a good time here.
He's going to be inside, in fact, 1:14, and depending on the hundreds, he could be up on the leaderboard. So the Soviet skaters are coming back onto form here for the World Sprint Championships. They were missing a little bit. They weren't quite on song for the Europeans and Worlds, but they're on song now. We've seen one world record go, and now it looks as though we're going to see a good finish here by Barkvalov. 1:13.63, and that gives him third place. And in fact, the computer won't have taken into account the amendment of Flames' time. So Barkvalov is now second overall in the competition. So, and there is confirmation of that. Zelazovsky on top of the leaderboard. It took a world record to do it. Barkvalov is in second place. Erik Flame is third. Confirmation of his time there. Uome is fourth. And Tomac down in fifth place. The defending world champion, Janssen, only sixth. As we move on now to event number eight, between Jekima of Holland on the right there and Mike Richmond from Australia. Well, Jekima's a 14.24 personal best to his credit, 1 minute 14.24 that is, and the crowd cheering him on. He really is a very hot favourite here with the crowd and a nice man to boot, but he doesn't seem to be skating as well as he would like himself to be skating for the World Championships on home soil, or should we say ice. Again, the time showing here, 17.38. Jekima going clearly ahead of Mike Richmond. That was to be expected, but the times really are not showing a good finish here by the Dutchman. He's the Dutch champion, he's the Dutch record holder. The crowd are trying to get the best out of him, but it's not coming. He's going to be outside 45 seconds at the bell, 45, in fact 45.07 there, and that's going to take him out to quite a slow time. So I'm afraid the poor form, even with the mistake he showed in the 500 metres, is continuing here in the 1000. Once off the bend, then we'll see the reality of the distance over Mike. But you see that, he had to skate, well, he didn't skate at all around that corner, a sign of a man who's lost his confidence here. Jekima comes home in a very poor time for him, only for ninth place, 1:14.55. And as you could see, he's not at all happy with that. Consolation wave to his supporters, but it wasn't good at all. And this is Andre Sobek of East Germany and Michael Hadschief from Austria, the man who dazzles us all with his fine tracksuit. On the left of the picture there, Sobek, the young promising East German who came through well in the 500 with a seventh place with 36.96. And he should have the edge on Hadschief here over the short distances. Hadschief more a distance skater. 17 seconds though, it's again, he needed to be inside 17 seconds to challenge the leaderboard. So Sobek is not skating to a medal here at the moment. But he's certainly pulling away of Hadschief. Almost a second back at the start there, Hadschief. Hadschief on the inner. At the bell now, the gap still remains. 44.4 as against 45.87 for Michael Hadschief. Concentration there on the East German's face, young Andre Sobek. Hadschief now beginning to close rapidly there on Sobek, who appears to be tiring on this last lap. The 1,000 metres proving a bit too far for him, perhaps. Hadschief on his shoulder here, but still the advantage for Sobek as he comes off the bend. And now as they come down the straight here, a final kick here by the Austrian, and it's going to be close, both the same time. 1:14.61 for both skaters, and so in fact they will move to equal 10th on the board. Well, that's absolutely amazing. Good comeback there by the Austrian Hadschief. And now we come to Jerk Terpstra from Holland, on the left of the picture there, and Robert Dubril of Canada. A medalist in the World Championships a couple of weeks ago. And he was delighted with that. Now we would expect the Canadian to make the best start. He's very, very good on these short tracks, tight bends. And although this is a 400 metre track, he's gone through there, 17.19 as against 17.48. So in fact the Dutchman there just taking the edge at the start, reacting maybe to the cheers of the home crowd here, because Bill's personal best is almost a second faster than Terpstra's over 1,000 metres. But it's still the Dutchman as they come to the bell. This is a very, very good skate here
by Jacques Terpstra. Not a lot in it, 45.28 to 45.37. But the Canadian having to suffer here to the home crowd boy as he comes clear at the moment. But now the advantage lies with the Canadians. He goes on to the inner for the final lap. Tremendous atmosphere in the stadium with the crowd. And look at the Canadians come well clear now. He had a very good last lap. 1:15.42 for Terpstra. So that's a personal best nonetheless. But the best time, only 13th place for Jibril. 1:14.9. But there's no doubt about the winner of the 1,000 metres, the same name as who won the 500 metres, Jelizovsky of the Soviet Union, a world record equaling time. He beat his teammate, Vark Volov, and in third place was Eric Flame. This is the situation at the end of the first day of this two-day event. Jelizovsky is on top of the leaderboard, on points as well, of course he is. May is in second place, Vark Volov is in third. Dan Janssen, the defending world champion, is fourth. But this is the man you have to beat when we go to the second day and do the distances again. Because this skater here, Igor Jelizovsky, equaled the world record set by his teammate Pavel Pegov in 1983 at the high altitude track in Medeo. This time he did it at sea level at Heerenveen in Holland, and surely that makes it a much better skate indeed. This fine crowd who's cheered the skaters all day long has seen this man at last go to a world record time, and he did it against the defending world champion Dan Janssen of the United States. His time when he hits the line, a minute 12.58. The world record is equaled and the fastest time ever seen at sea level. Can anyone beat this man tomorrow, or will he go on to be the world champion for the third time? Join us then. Goodbye. There's more speed. Bonnie Blair, the world champion, 39.1. She knows what she's capable of. And Hoke knows she really does have the form of the weekend. This time a good clean start. 10.67, the target time by Luding in the previous match. For the opening 100 metres, they're going to be very close. 10.6 and 10.67. So Bonnie Blair goes through with the best time. She's on the inside there, on the far outside. An equaling time by Hoke of 10.67. Now the two skaters coming off the back bend here. These are going to be tremendous times. And the crowd being treated to a festival of skating today. Absolutely tremendous times by two of the world's best skaters here, both well inside 40 seconds, but is it going to be good enough to knock Luding off the top? As Blair comes home, 39.54, that'll do nicely. 39.77 for Angela Hoke of East Germany. She goes up into third place. Leaderboard, 39.54. Krista Luding second, and Angela Hauk is third. And welcome back to the World Sprint Championships. The 36.52 here is the track record set with the men. This is the first event between Sobek, Andre Sobek of East Germany in the blue, and Guy Thibault from Canada. Both these men well inside 38 seconds, and the Sobek from East Germany really is a very, very promising skater indeed. 36.96 yesterday, and he started well. Well inside 10 seconds for the first 100 metres. And the crowd here getting quite used to fast times today. Everybody knew the potential of this track in Heerenveen. And it's coming absolutely true. All the best skaters in the world getting the best off the ice. This is going to be a fine time here by Andre Sobek. 37.06 for Sobek, 37.2 for Thibault. That's a great skate by Thibault as well. But they're the first two on the ice. They've set the target, and what a target. Now, two Japanese, Yushiro Mitani and Yushushi Kurawa. Kurara is on the left of our picture. We're going to have a problem here with them both in the same skin suits, but Kurara wears the red armband. 9.86, best start of the racing so far by Kurara. Well, the Japanese, he's a 37-second skater, but he could well be pipping that at the moment on this sort of schedule. He's going clear of his teammate. Kurawa's going to come off this bend in the lead now as he goes to try and beat 37 seconds. He's going to be close. This will be for number one on the board if he does it. He comes away from his teammate to the line. 37.02
That's good enough for the first place for the moment. The Japanese short sprint skaters are absolutely magnificent over the distance. David Cruikshank from the United States, who's been improving all weekend, up against Eric Flame, former world full distance champion, finished fourth this year. Flame is on the left of our picture. And look at this for power start, arms flailing. They're both outside 10 seconds, so it's not a fast start for either of them. 10.08, 10.06, it's Flame has got the advantage. Flame will come to the inside track now. There's Eric Flame. He's tried to mix his skating this year and he has really lost a lot of edge in both departments, so both over the distance of 5 and 10,000 metres and over the short track. And you see again, only third place for Eric, 37.19. The Dutch actually love Eric Flame racing here, and he's got his own supporters in the crowd, all waving Dutch banners with his name on. So, only third place for Eric Flame as we now go on to Bjorn Forslund from Sweden and Robert Jubril from Canada, the Canadian in the grey bottoms here, and always makes a good start. Difference in the styles here, the big style of the Swede there, but the rapidly crunching style of the little Canadian who likes these indoor tracks, although the track is a bit larger than the short track he normally races on. Jubril then comes through on the inside, just up by a hundredth of a second on the first 100 metres. Surprise bronze medalist in the World 500 metres championship a couple of weeks ago. Oh, he almost went on the line, hesitated a little bit there, and that run him close, 37.5 to 37.71, almost cost him the race, that little stumble just before the line. Move on to Sergei Fokichev from the Soviet Union and Muyama from Japan. Japanese drawn the inside. Well, the Soviet skaters, people were beginning to almost dismiss them at the last two championships earlier this winter, but they've come back with a vengeance this time. Look at those times, 9.96, 9.9. The 9.9 is the Soviet skater, so he is skating very, very well this time. He's done a 37, and oh, he's gone down! He seemed to put his toe in the ice on the bend. He's gone down, and that was a tremendous time at the moment he fell. He was the fastest skater at the distance. Well, how unlucky can you be? Murayama comes home, and his time 37.4, and that must have meant surely that it was a very short 37 indeed for this man, Fokichev. He just seems to stab his eyes, the outside of his blades, and down he goes. And that really is the end of his crack at the championships this year. This is the situation so far with the Japanese, Kuroya on the top, Sobek, East Germany third, Eric Flame holding on, a second Sobek rather, Flame holding on to third, Thibaut is in fourth place, as we now go on to something I think will alter all of that. Igor Zelazowski on the left against the world and Olympic champion Uwe Jens May, world record holder May and Olympic champion. And these two now, this is a needle match. They both did 36 second skates yesterday. And of course, Zelazowski set the track record and he won the gold medal. Now, can he do it again? Unbeaten so far in this championship. This is May coming through now. And he's really out in style here to try and stop this. They've opened with 9.74, 9.8. The best time so far. That was to be expected. These are going to be just so close to the championship record here, as it's May who gets the victory this time. 36.46, that is almost a world record. A hundredth of a second outside the world record. Certainly the track record set only yesterday by Zelazowski. It now goes across to Jens May and just outside his own world record. As we go quickly on here to Dan Janssen, the American on the right of the rink here against Andrei Barkvilov, the other super Soviet skater, who's been steadily climbing into form. He skated well yesterday. And look at the times again, 9.78 against 9.88. The 2 second best times of the pairs so far. We've just seen that great skating track record by the Olympic champion. Dan Janssen always says he's as good as the Olympic champion on his day. Now can he prove it? He's going to have to come home with an extraordinarily good time. He's certainly putting on a good show. It's going to be a 36.55 for Dan Janssen.
the second best time, and 36.83 for Barkpalov. Well, these times are absolutely magnificent. We've just witnessed four 36-second performances. 5 or 6 years ago, you'd have won a medal with any one of them. Kiteba on the inside, up against Nick Thomas, the former track record holder here in Heerenveen. He's seen it annihilated on two occasions on this weekend. And again, sub 10 seconds, 9.87, 9.98. And we could well be seeing another 36-second skate here. Kiteba, the Korean skater, who really is the best from that part of the hemisphere. Magnificent over the short distance. You'll never see him coming out above 1,000 metres. He likes the short. And this is going to be a win for him over Nick Thomas from the United States. And 36.9 gives him fifth place, and he's delighted. 37.1 for Thomas. Well, the leaderboard showing now. May, the Olympic champion, on the top. And there's confirmation of that. Dan Janssen pushed back into second place. Barkpalov up into third, and Zielozowski beaten this time because he won the previous two. This is the classification then overall. Zielozowski leads. May, the Olympic champion, second, and the defending world champion, Janssen, is third. Join us. And we're back now with the World Sprint Championships. The time of 1 minute 12.58 there, the second time on the screen, set yesterday to equal the world record by Igor Zielozowski. Event of the championship with Jankowski from Poland on the inside, and David Cruikshank from the United States on the left of our picture. The best time set already today, 1:15.73 by Sergei Pokachev from the Soviet Union, the first pair to skate. He was part of that pair. But now there's the best time so far, 17.24 for Cruikshank. And we're expecting something like this from David Cruikshank because he has skated so well this weekend. He's been producing the goods just behind his more famous teammate, Erik Flame. But I think he's a star for the future. David Cruikshank then coming through, and he's now going clear of Tomasz Jankowski from Poland as he puts up the best time at the 600-meter point of 44.65. And so if he keeps this up, he's going to skate to a time well inside a minute 15. And that'll be the first 1:14 time recorded on the board so far. This is the third pair to skate, by the way. And it looks like David Cruikshank from the United States is going to give us the trend for the big boys to follow. 1:14.29, and Jankowski goes in second place with his time of 1:15.51. Just pipped Porkychev's time. And now this is Mike Richmond of Australia on the right with Hazumi Murayama from Japan. And just look at the Japanese here. Runs over the ice to get into his rhythm very, very quickly indeed. 17.24, still the best time at the first 200 metres from David Cruikshank. The long stride of the Australian losing out a little bit here. 17.27, only slightly slower. A slower start can often mean a faster finish. Murayama then doing very well there, as he starts well. And that is a lovely style, as we see Murayama come at the camera head on there. Comes off the bend to complete the 600 metres. He's beginning to nudge a little bit away ahead now of Mike Richmond, the Australian. 44.83. And that's keeping me on a schedule for the second best time. If not, a good finish would give him the lead here. A good strong finish. He's got to beat the time of Cruikshank, which is 1:14.29. And he's not going to be very far away. Scampering off that final bend into the straight now. And Mike Richmond skated very well here to keep the Japanese in his sights. 1:14.76. He's just missed out. It's only second best. Richmond's done well there to go fourth. 1:15.52, and that is a personal best time for the Japanese. This is the situation so far. Cruikshank on top, Kuroya is in second place, and that skate gives Murayama third slot. So Nick Thomas, who's seen his track record of 500 metres go and 1,000 metres here in Heerenveen, now facing up to Kiteba. This is Kiteba here from Korea.
they come up to 200 meters. 16.96, that's the best time. So Nick Thomas is back with a vengeance. 16.98 for Keita Bey. And as Keita Bey's coach shows in the schedule there, Thomas gets on with the work here. But I think the Korean is coming back on the second or the first full circuit here. As he comes through on the inside, he's taken the lead off Thomas. And at the bell, he's gone out in front with the best time. 44.37 for the Korean on the inside now. So he's come from behind here. Nick Thomas, the former track record holder here until this weekend at both distances. He's lost both of those to the Russian and to Ua Mei, the East German Olympic champion at 500 metres. And now it's going to be to Keita Bey to come home with the goods here. And it's going to be a good time. And Thomas has come back. What an escape by Thomas. He's come back on the inside. And it's 114.29. That equals the best time of the day so far of David Cruikshank. So two Americans in first position. Dan Janssen, the former world champion, or the defending world champion, I should say, up against Bakvalov of the Soviet Union. Both skaters are doing 1 minute 13 second skates yesterday over 1,000 metres. And Janssen, a little bit disappointed so far. He's not closer to the top of the leaderboard in the overall competition. But he's going well now, 16.82. That's the best time, 16.84 for Bakvalov. So Janssen now is trying to pull out something special here. It's a last gasp effort for him to try and snatch a place on the medal table. And he knows it. And Janssen's going to have to keep this pressure on all the way to the end now. He's got a good peg there in Bakvalov, because Bakvalov has skated so well through this championships. Now the time at 600 metres, 44.03. Again the best time. But Bakvalov is coming back, 44.04. And so the Russian rider skater is challenging now, very, very closely indeed. And Janssen having to give his all here now because he's beginning to tire, and it's Bakvalov who's coming back. Bakvalov is finishing on the inner and he's going to win it. Bakvalov coming through now. This is going to be a great skate by him. He did 113.63 yesterday. He's going to do 113.44. That's a personal best time for Bakvalov. And he goes on top of the leaderboard and Janssen goes in second place. So the Soviet skaters here are something special this weekend. There was talk around the rink that they were the real danger to everybody else here, and they're proving just that. And we can have a look now at the situation so far in the 1,000 metres. It's Andrei Bakvalov who's now on top. Janssen, the defending world champion, second. Thomas is third. And Keita Bey is fourth. And now we come to the Dutch hope here. Jekema of Holland against Thibault of Canada. The Canadian on the right of our picture. Jan Jekema, the fastest ever Dutch skater over 500 metres. But he hasn't really shown the good form required in this championship at all. And it looks as though the times are not going to be particularly fast here. 17.1 for the Canadian, 17.3 for Jekema. And that really means that he's going to have to put on something special now to redeem himself. But this second 1,000 metres at the moment going a lot different to the 1,000 metres yesterday. It's amazing what a second day of racing does. And Jekema still pushing very close, 44.75 for him. He's on the shoulder, he's got the advantage of the tight inner finish here. And he might just snip it on this final circuit. His coach is shouting him on there. The Canadian switches sides now, he comes on the inner, so it looks like the Jekema, the Dutch champion, is going to have to pull out a good finish off the bend. As they line up for home now, the Canadian on the inside, and Jekema has done a really good last lap here. He's going to shade this one on the line, and he does so for third place, 1:14.24. So his slow start was produced, but his excellent last two laps pulled out something very special indeed. And this is the Olympic champion, Jens May, over 500 metres, the new track record holder here, and Ali Leuf from Holland, but May now is beginning to look very sharp indeed.
Here he comes. He hasn't managed yet to produce anything to upset the rhythm of Zielozowski. But 16.98 might deliver a bit of a shock. It's not the best, but it depends on whether he's riding to his new schedule. As May comes round there, 17.41 for Lerf, but he's not going to get in this one. May here, if he's on form, could steal this championship. He's challenging for the lead overall with a good time. And at the bell, it's still looking good. 44.18 for him. And that compares with the 44.03 of Dan Janssen. But Janssen faded a bit on that final lap, and this is going to be a good time. He needs a time inside at 1:14 to maintain his place up there on the leaderboard amongst the medals. And he knows that his main objective, Zielozowski, is still to skate. 1:13.54 for May. That should do it. Gives him second place at the moment. 1:15.06 for Lerf. He gets only 12th place. But it looks with that skate that May is going to finish among the medals today. The last pair on the ice, the defending or the former world champion Zielozowski on the right of our picture. And look at this for a start. As the two skaters scurry for the first bend, Erik Flame is the skater up against Zielozowski here. And Flame will relish the chance to be compared with Zielozowski, the former world champion, who's now won two out of the three events so far. Remember, in this particular 1,000 metres yesterday, he equaled the world record, the 6 years old world record, by his teammate Pegoff, and that was done at high altitude. 1:12.58 was the time he did yesterday on this track, and the crowd now are hungry for more. They've been chanting Igor, Igor, and you don't need more of an inspiration than that. 16.84 he's gone through. He's slightly down on the best times, but he may well be coming good at the end. 44.06 now, it's getting to look a bit quick. He's close to Dan Janssen's best time of 44.03, but Janssen blew up. Now Zielozowski, I think, has better form than Janssen. He could now be on a world record here, because if he finishes now with a 1:12.58 or better, that's what he's looking for. It's going to be ever so close. As the clock counts him down on the line, 1:12.61, he's just missed it, but what a skate. And there's no doubt about who the world champion is, because he's won the 1,000 metres. He's won 3 of the 4 events. Zielozowski is on top of the leaderboard well and truly. 3 out of the 4 gold medals, and of course the all-round title as well. And his teammate here skating over is Bakharov, who gives him a nice pat on the back, because the Soviets have done so well. Everybody said they were quiet all season. They had to do something good here in the sprint championships, and they have done just that. And to the crowd here, and he thanks the crowd there for the support. And you have to say the Dutch crowd here have been absolutely magnificent. They came here to enjoy a weekend of top skating, and they've done just that to the full. They've cheered every skater on the way, and I'm not surprised that the new world champion now goes over to shake them all by the hand. Soviet flag flying there as Zielozowski says thanks to the Soviet supporters as well, and the Japanese there too. But there's no doubt that this is the big comeback of Igor Zielozowski, the world champion in 1985 and 86. He was out with illness in 87. He concentrated on a medal in Calgary in 88. He came back with the bronze there, beaten by his teammate Gulyazhev. But it doesn't matter now, because he's a new champion of the world here over the short distances. And this is the result of the 1,000 metres. Zielozowski beat his teammate Bakharov. May was third, and the defending world champion Dan Janssen was fourth. But this is what counts. Zielozowski, the new champion of the world, and in a world record point score, that stood for 6 years as well. May is second, Bakharov is third, and the defending champion Dan Janssen of the United States drops to fourth, and I think he'll be rather sorry about that. Nick Tomitz there was in fifth place. But for everybody here in the stadium, they have witnessed an extraordinary weekend. Both track records have gone in the men, an equaling of the world record in 1,000 metres. Both men and women have set new standards in the point score in this World Sprint Championship. You can't really ask for very much more than that. The crowd have enjoyed it, and I think it's because of the support by this crowd the skaters have performed so well. This has been a magnificent championship,
We've all enjoyed it here at Eurosport, and we hope you have as well. We leave you now with these magnificent pictures of a Soviet skater back on top of the world. Goodbye. Missed anything or would like to see some of tonight's programs again? Because you can.